Hei! Jeg heter Mattis Bjorheim, og du hører nå på Åpen dialog. Her inviterer jeg med personer som jeg finner interessante, som jeg har lyst til å være med meg og snakke helt åpent om alt mellom himmel og jord. Denne podcasten finner du på youtube.com/bjorheim1993 og på Spotify. Å, der høres ut som jeg fikk besøk. Bare kom inn! Jeg skal bare gå og skifte klær, jeg. Skal du ha noe? Kaffe! Yes, Annelien. Ja. Velkommen. Takk. Jeg tenkte vi kunne begynne med at du bare kjører en liten intro om hvem du er. Og da tenker jeg jo på hvem er Annelien, hvem anser du deg selv at du er? For jeg tenker jo sånn, ikke for å gå for djupt i det, men du er jo en person for kjæresten din, en annen person for dine seere på det du driver med. Men så er det jo en person som du, altså, du anser selv hvem du er. Mm. Og hvem er det? Hvem er det, ja. Skal jeg svare? Yeah. Ja. Det er jo, altså det er jo, jeg har jo mange roller egentlig i hverdagen. Mm. Jeg er mor, først og fremst, til to gutter. Så jeg er gravid med jenta. Og så er jeg jo kjærest og samboer. Jeg var i lag med samboeren min i 10 år snart. Og så er jeg jo meg, ja. jeg vet egentlig ikke, altså. Jeg vet ikke om jeg har funnet helt ut hvem jeg er, for å være helt ærlig. Men jeg er ikke så A4, kanskje. Ja. Nei, det er jo kanskje litt av grunnen til du er her. Mm. Som jeg sa tidligere, jeg inviterer folk jeg finner interessant, eller som ikke blant tenker er A4, eller som jeg kan synes det er interessant å snakke med. Mm. Og ja, da er jo du her som første jenta. Ja. Og gratulerer med både deg og med at du venter nummer 3. Takk. Og da, bare for å bygge eller lage et lite bilde for deg som ser og hører på da. Hvor, altså, hvis du begynner da unge, gikk på skole, så gikk du på vanlige barneskole, ungdomsskole, sånn som det, på Nærbø. Bryne? Nei, jeg har gått på faktisk 3 barneskoler, så jeg har flyttet greia mye. Mm. Så jeg har gått på Varhaug, på Stangland og på Nærbø. Ja. Og videre etter barneskole og ungdomsskole, hva retning gikk du da? Litt forskjellig. På grunn av forskjellige ting, sånn så ja, barndom og oppvekst og sånn, så sleide jeg med depresjon en stund. Så jeg har begynt på ting, og så sluttet, og så begynt på ting, og sluttet. Ja. Men jeg har fullført første året studiespesialiserende. Og så har jeg også fullført sånn 6 måneder, eller var det et år, var det? 6 måneder eller et år, husker jeg ikke helt, frisørskole, så jeg var litt frisørlærling. Men da måtte jeg slutte fordi jeg fikk eksem på hendene. Så jeg har veldig sånn sluttet og begynt i ting når det kommer til skole og jobb og sånn. Ja. Mm. Du sier at du flyttet litt forbi skole og sånn. Hvordan er på en måte familien din? Er du søsken? Foreldrene dine? Er de sammen? Du forteller litt om ja, familieforholdet ditt. Ja, jeg har en lillesøster som er sånn nesten 3 år yngre. Og så har jeg også en lillebror som jeg faktisk er 18 år eldre. Så han kom veldig lenge etterpå, en halvår altså. Men ja, mor og far skilte seg når jeg var 6. Og det var da de begynte å flytte litt rundt forbi, og nye forhold, og mye forskjellige stedsøsken, og litt for mange nye relasjoner. Eller, det er litt derfor jeg sleter senere psykisk, for jeg har hatt mange relasjonsbrudd, rett og slett. Ja. Men i dag så har du godt forhold til deg, skulle jeg si? Ja, jeg har veldig godt, eller jeg har godt forhold til mor og far nå. Mm. Mm. Så, ja, ble du eldre, og jeg kjenner jo, eller anser jo din samboer da, far til dine unge, som en venn. Og jeg husker i 2010, tror jeg, på nyttår, så var jeg med dere, eller dere var som meg. Mm. og, ja. Hvem skulle trodde en måned senere så var dere offentlig i sammen i hvert fall. Ja. Og nå, 10 år senere, så
Ja, det er kjæresten din da. Dere er nå forlovde. Ja. Hva... Å, helsike. Ja, nei, så det er jo litt sånn, jeg visste hvem... Ja, jeg visste hvem du er. Jeg visste jo hvem Annelien var sånn, ja, sånn halvveis at det var... Visste du hvem jeg var før jeg ble vært i lag med Kylie? Eller før jeg kom til deg liksom den kvelden? Jeg tror, ja, jeg visste jo hvem du var. Åja, oh, ja. For jeg gikk jo på en annen skole enn dere. Ja, jeg vet ikke helt hvordan, men jeg var jo kjent for å vite hvem veldig mange var. Åja, var det det, ja. For, ja, det var litt sånn, de lurte på noe, så kunne de spørre meg. Men, ja, altså du ble sammen med Kai, og dere ja, skapte en familie, og nå er det bra, veldig bra. Du sier, ja, dere nå får lov til. For å hoppe litt frem i tid da, hverdagslivet i dag, hva driver du med? Du nevnte det litt i starten, ja, du er først og fremst mor, men hva er det? Hva gjør Annelien når hun står opp om morgenen til å legge seg? Hva gjør, ja. Nei, det litt går... Litt sånn ja, generelt. Ja, det går jo altså, mest i morsrollen egentlig, for jeg er enda hjemme med han minste. Han går ikke i barnehagen, så... Han er? Han er 2. Så han går ikke i barnehagen enda, han skal ikke gå på et år, altså... Jeg tror han begynner neste år. Så det er jo, altså egentlig når du har unger, så dreier hele dagen seg nesten om det, fra morgen til kveld. Jeg føler jo, det er mange ganger du føler, altså det er lange arbeidsdag, liksom. Altså at du får ikke fri når du vil, liksom. Men jeg liker å ha det sånn. Og, men utenom det så har jeg gått i terapi, gruppeterapi, for jeg har fått en diagnose. Så jeg har gått i gruppeterapi 3-4 ganger i vega og jobbet med syken min da. Ja. Så det er egentlig det dagene mine gått i. Og så ja, er jeg jo også litt sosiale medier og sånn jeg holder på med. Ja. Ja, jeg tenkte vi kunne gå litt i dybden på det. Det er jo ja, en stor del. Jeg anser av Annelien, det er jo sosiale medier. Først og fremst det du nevner terapien, det, hvor lenge hadde du gått på det? Jeg har gått egentlig til psykolog i nesten 10 år faktisk. Så jeg begynte på familiesenteret her på Nærbø. Og så har jeg gått videre på BUP, og så endte jeg opp på Jern-DBS. Og så ble jeg litt ferdig der, men så skjedde det litt ting som gjorde at jeg da hamnet tilbake igjen. Og så, det er ikke snakk om innleggelse altså, det er bare at da, liksom, du blir inn i systemet igjen og får komme til samtaler og sånn. Og så fikk jeg diagnose da, og da er gruppebehandling en veldig god sånn, en form for behandling da, for den diagnosen jeg har fått. Så da har jeg gått i det, og egentlig så føler jeg at det har hjulpet meg veldig mye nå. Ja, det tok sin tid, men det er de siste årene etter jeg fikk unge jeg har gjort mest fremgang, ser jeg. Og, for det har hjulpet meg sykt mye faktisk å bli mor. Så, men det er egentlig det dagene mine har gått i, og det er litt løy at jeg nevner sosiale medier sist, men det er faktisk fordi jeg kom til siste rekka. Ungene kom først, og så har arbeidet mitt med meg selv kommet i andre rekka. Og så har sosiale medier vært en slags hobby på siden. Det har ikke liksom vært hovedfokus i livet mitt, liksom. Nei. For å snakke om sosiale medier, da. Jeg vet ikke hva, når jeg lå og forberedte meg, jeg vet ikke hva jeg skulle kalle om du var en influencer, eller om det var jobb, eller hva, ja, hva tenker du selv? Det er jo sikkert influencer det heter, men ja, av en eller annen grunn så synes jeg det er flaut å si det. Ja. Jeg vet ikke hva for, men jeg merker jo, jeg var på sykehuset liksom, på ultralyden og nettopp. Og så var det sånn, ja, hva driver du med da, liksom, sant? Så vil jo ikke jeg si, nei, jeg er psykisk syk, liksom, jeg går i terapi, sant? Så jeg sa, nei, jeg holder på med sosiale medier, liksom, jeg blir alltid litt sånn, sant? Jeg vet ikke hvorfor, men jeg bare gjør det. Men jeg skal prøve å ordne det litt mer nå, for det er jo noe jeg egentlig liker å holde på med, liksom. Det er jo noe jeg elsker å holde på med. Så jeg har bestemt meg nå at jeg skal prøve å ordne det litt mer, at det er bare sånn det er jo noe jeg liker å holde på med. Men da måtte jeg si sånn, da sa jeg sånn, uten at jeg egentlig tenkte over det, så sa jeg, det er noe teit sånn influencer, sa jeg. Men så det var etter jeg hadde sagt det da, at jeg liksom tenkte at, hvorfor sa jeg det? Hvorfor sa jeg det var teit, liksom? Ja. Men, ja, det bare ble sånn, men jeg skal prøve å ordne det litt mer nå fremme, for det trenger jo ikke blant være noe teit, liksom. Nei, nei. Så, men det er sikkert det kalles. Ja. Ja. Og hvor startet det da? Det, av jeg, altså sånn jeg husker det, så startet det med en blogg, men
til å gjøre feil. Ja, det var greia med forskjellig. Ja, men hva liksom, for det var, jeg rekner jo ikke med at du begynte, sånn, og sier du allerede, du er altså, løy i forhold til å forholde deg til influenser, så du rekner ikke med at du tenkte for, vet ikke jeg, 5-10 år siden, at jeg skal være til influenser. Mm. For deg så, vet ikke jeg, det var kanskje, ja, behandling for deg selv, å skrive en plass, jeg vet ikke, hvordan tenker du selv at dette startet, eller hvor tid begynte det? Det var jo, det var blogg det begynte med, var det det du sa, ja. For det var nok det jeg begynte, nei, vet du hva, før det, jeg vet ikke om det var før eller på likt, eller hva det var, så begynte jeg nok å skrive, ja, på en blogg. Og da var det litt, for jeg ble litt inspirert av de andre bloggerne og sånn. Jeg synes det var estetikk, og det var fint å se på, og det var litt sånn ryddig, det virket som jeg hadde litt orden på livet sitt, som jeg, og jeg fikk noe ut av å gjøre det, liksom. Jeg fikk noe ut av å få følelsene mine skrevet ned, alt det der, og på en måte etter hvert, når det ble litt sånn at jeg tørte å skrive om litt mer djupere ting, så følte jeg at jeg fikk sagt mitt stå, altså sagt mine synspunkt, liksom. For jeg var ofte for svag psykisk til å si ting igjen til folk, eller at folk skulle forstå hvorfor jeg var sånn som jeg var, eller hadde, sant? Så, liksom, da fikk jeg på en måte sagt det der. Men så jeg har også hatt en YouTube-kanal, liksom, der jeg har lagt papirhus, noe så random som det, men det er bare fordi at jeg har likt å på en måte create content, egentlig. Og så jeg, jeg vet ikke, jeg bare synes det var kjekt, men i forhold til blogg og sånn, så har det vært mer det der at jeg ville ha en plattform der jeg bare kunne si akkurat hva jeg mente i forhold til meg selv. For det var mange ganger at det var folk som sa ting om meg som ikke stemte, på en måte. Ja, så da fikk jeg på en måte sett folk litt på plass, eller og stått opp med meg selv. Ja. Så det var egentlig sånn det begynte, tror jeg. Ja. Litt alt mulig, egentlig. Ja. Og så, ja, det var blogg, men så var jeg, etter seg, ja, klarte å finne ut, så har du sluttet å blogge, eller, ja. Og det nevnte du, at du ikke følte deg hjemme. Hva la du i det? Jeg vet ikke, men jeg bare følte at da, jeg vet ikke, det var ikke sånn jeg følte det ble en litt sånn utrygge plass. Ja. Litt, kanskje på grunn av at du ikke alltid klarer å se hvem som skriver i kommentarene og sånn. Stemmer. Og så er det på grunn av at mange av de som ligger på topp, liste, og kanskje ikke er folk som jeg er helt enig i alltid, som gjør og sier. Så da var det litt sånn at da peace out. Så ja, da kjente jeg at nei, jeg får mer ut av å liksom, jeg vet ikke, holde på andre plasser. Ja. Og så at jeg føler at jeg var litt lei av å skrive kanskje så lange ting. Jeg likte bare å vise hvem jeg var med video og med bilder, sånn som Instagram og YouTube. Og da blir det grela mye, spesielt noen unger, med tre ting som en skal liksom forholde seg til. Så da tok jeg egentlig bare å kutte ut det som ga meg minst, liksom. Stemmer. Mm. Ja, jeg tenkte vi kan kanskje gå tilbake litt til snakk om du sier det, altså forhold til å blogge, eller forhold til ja, at du ikke vet hvem som sitter bak tastaturen, for eksempel kommenterer og sånn. Jeg tenker man kan komme litt tilbake til, men vil bare gjøre det her, altså, hva jeg liker bak influencer. For når du snakker om blogg, så nevner du jo selv YouTube og Instagram. Og nå, etter seg så har du trappet opp YouTube litt siste tid, kanskje. Eller, ja, du tenker siste tid og siste år også. Og hvordan, jeg sa jo der usikker, influencer, jobb, og det er nok mange som lurer på, ja, hvordan funker det? Men si for eksempel YouTube, jeg vet jo selv, jeg har jo en del erfaring med YouTube, og jeg har hatt en del inntekt og sånn via der. Har du partnerprogram og sånn, at du har inntekt og sånn via YouTube nå? Ja, jeg har litt sånn, jeg får inntekt på YouTube, ja. Også, men det er mest sånn samarbeidsavtaler som jeg får inntekt på. Ja, liksom ting utenom partnerprogrammet til YouTube, stemmer. Så har du Instagram, kanskje er din største plattform, eller? Ja. Ja. For det har du hvor mange følgere? Noe med 80, noe. 80? Er det enten 86 eller 87, tror jeg. Ja, 1000. Ja. Ja, jeg glemmer å si det. Ja, for jeg husker, det var vel ikke så lenge siden det var en lista på Jærbla, mest følgere på Instagram på Jæren eller noe, og det var du nok så høyt oppe. Ja. Ja, nei, og hvordan er det der da? Nå snakket vi om på YouTube, hvordan det var med penger der, at du sier du får mest av, på en måte ikke plent av YouTube, men av
kanske ting eller tillägg i filmene dine, men hvordan det på Instagram då? För vet ju Instagram betalar ju inte ut noe. Nej. Det är samma grej och det är på en måte samarbetspartnere som du kan säga si, booker dig för din inlägg då. Och så detta är vill jag att du ska reklamera för. Och så ligger ju alltid och gå god för dig reklamera för så jag ligger och testa ut ting först och sån. Så är det egentligen bara enkelt att du nämner det i typisk en Instagram post och så en Instagram story och så betalar du dig på liksom. Ja, det snakker vi då klær og sminke eller hva, det kan være alt mulig. Altså noen etterpå hadde jeg et samarbeid med et strømselskap liksom. Ja. Så det kan være alt mulig som på en måte da, men det må på en måte passe inn i nisjen din liksom. Sånn som min nisj er mest mamma og familieliv. Ja. Men jeg liker jo klær og sånn, og det er på en måte noe nytt jeg har prøvd å komme litt mer på banen med da. Men liksom sånn så hva strømselskap du bruker, det kan du jo knytte inn i liksom husstanden din altså, ja. Sant? Så liksom det, og det kan være alt mulig, det kan være mat, det kan være vaskemiddel, altså ja. Alt mulig liksom. Men det er greit kjekt når jeg får samarbeid med sånne merker som jeg har brukt i mange år, og det skjer ganske ofte faktisk, så da er det jo veldig nice liksom. Ja, andre sosiale medier da, som så jeg har ikke noe kjennskap eller erfaring til TikTok. Men ja. Det er jo der, og så har du jo Snapchat. Hvordan, ja, jeg er litt overalt. Ja, hvordan er du? Men det er ikke sånn store, det er ikke sånn der jeg bruker grevel og mye tid, liksom. Men jeg føler at da, sånn, du må på en måte være litt overalt for å holde deg litt relevante, kanskje. Og TikTok er jo noe som har eksplodert i de siste, og i begynnelsen så tenkte jeg det var teit, sånn som mange andre. Men jeg føler jeg begynte med det før, altså jeg begynte med det før korona. Det var jo korona det kom grella mange nye liksom, men ja. Men ja, det er faktisk kjekt. Det er faktisk det. Og jeg liker jo å danse, så da fikk jeg liksom gjort litt det, sant? Så da, ja. Men det er ikke alltid jeg får tid, skulle ønske jeg hadde mer tid til alle de tingene. Og Snapchat er bare vært sånn casual, jeg har aldri prøvd å liksom. Nei. For jeg er ikke verified eller noe sånt der liksom, så det er ikke, jeg er ikke så mange følgere der. Nei, men er det sånn der at du, da bruker du på en måte de plattformene der du ikke har, skal si, direkte inntekt i forhold, så bruker du kanskje deg til å reklamere eller til å henvise til der du er, eller? Sånn som TikTok, der har jeg egentlig bare lagt ut for fun, liksom. Ja. Altså dansevideoer og videoer med ungene og sånn. Men Snapchat, der er det bare mer sånn at hvis jeg har noe på hjertet som jeg ikke helt tårer å snakke, for å snakke om for så grella mange folk, så tenker jeg det opp på Snapchat, for det er litt mindre folk, liksom sånn. Ja, så jeg vet ikke, jeg kan ikke egentlig reklamere så mye på Snapchat, det handler mer om hvis liksom, ok, jeg har en rabattkode, jeg kan ligge så godt dele den på Snapchat da, på en måte. Hvis det er noen som ikke fikk den med seg på Instagram, men TikTok tror jeg er bare publisert en sånn annonse, men det er fordi at jeg lagde videoen med TikTok, liksom, og så tok jeg den bare over på Instagram, og så. Ja, men det er ikke sånn hovedplassene liksom. Nei. Snapchat og TikTok er mer sånn casual. Ja. Så tilbake til det her med influencer som du snakket om, at du var litt sånn, ja, litt merkelig å forholde eller si, forbinde deg med. Og det tenker jeg jo kanskje en del av det er jo fordi at folk har en del fordommer mot liksom influensere og ja, de greiene der. Og jeg føler jo, eller mitt syn på det er jo det at de liksom, influensere er de som var med på X on the Beach eller Paradise, eller de som kritiserer de som var med på Paradise X on the Beach. Så vet jeg jo at du og ja, Kai da, forloven din, at dere er venner med en annen influenser som var med på Paradise Hotel. Og litt sånn, hva syn har du på det? Liksom at, for nå er du, så jeg vil si en influencer, men du er ikke den bakgrunnen som jeg føler de aller fleste har. Ja. Så hvordan anser du deg, liksom, tenker du at de fordommene har liksom noen ekte røde, eller synes du at, sånn som du blir kjent med Elin da, som er Paradise, at det er, ja, at det har vært litt, skapt litt feil bilder av de? Altså, jeg tenker, en kan ikke generalisere alle influensere, en kan ikke dra alle under en kamp, det er bare sånn det, men det er klart at det er lett å få fordomme av, altså når det er veldig mye av en type folk med på sånne program, sånn Paradise Hotel og X on the Beach og sånn, og men
Sånn som når Elin var med, så føler jeg at det var en litt sånn annen tid. Det var ikke plent at alle de som var med da var med for å bli kjente. Jeg føler kanskje det litt mer sånn nå, at det de som med, da det liksom, da det blogg, da de planlagt på forveien, i forveien nesten, liksom, sånn. Men, men jeg har ikke lært at jeg skal ikke dømme folk før jeg kjenner dem, egentlig. Men jeg ser ikke personlig på sånne program selv lenger. Jeg gjorde det mer før, da så jeg Paradise Hotel, men X on the Beach og Paradise Hotel har jeg ikke sittet i siste år, faktisk. Men hva tenker du om de som dømmer de da, og de som bygger sin egen plattform på å dømme andre? Har du noen tanker om det? Jeg tenker egentlig at jeg vet ikke, sånn helt ærlig, så tenker jeg at det finnes bedre ting å bruke tid å si på, egentlig. For at jeg føler veldig mye at det blir veldig mye sånn pekefingeren nå, i blogg Norge og alt det der. Ja. At det blir litt mye sånn, og det er feil, og det liksom, ja, det blir mye pekefingeren, rett og slett. Og så tenker jeg på at jeg føler at det ofte folk har lyst til å, sånn som i Norge, så er det litt sånn at det er liksom, en skal sy pute under armene på folk mange ganger. Jeg føler at det er ikke plent det lurest, egentlig, at vi må jo tåle litt, liksom, og heller jobbe med vår egen dømmekraft, liksom. Ja. At det blir litt mer fokus på det. At det går an å ha fokus på andre ting som kanskje er viktigere. Så det er litt det jeg er. Jeg er litt sånn at, ok, folk kan holde litt på sånn som de vil, men du kan velge hvordan du vil se på det, liksom. Men det trenger ikke bry meg så mye plent, liksom. Ja. Jeg vet ikke helt om jeg klarer å forklare helt det jeg mener, men ja. Så litt altså, ja, tilbake til det han snakket om psykisk helse da. Du sa litt at jeg i barndommen eller når du flyttet meg rundt, og sånn at du sleit med depresjon. Mm. Og ja, du nevnte godt terapi, og nå i senere tid gruppeterapi, så var det veldig vellykket. Og så var det en ting jeg klarte å hente ut ifra der da, så jeg, ja, så virket gilt. Det var du nevnte om at det kom en ukjent dame på døra di. Ja, med en, ja, en blomsterbukett eller noe sånt. Vil du fortelle litt om det, eller hva er bakgrunnen for det? Nei, det var de som hadde gått i gruppeterapi, ikke når jeg er gått. Nei. Men hun kom med en bukett og sa at jeg visste, for da var det vanskelig å gå. For jeg er gått, det er egentlig litt komplisert, men jeg er gått i gruppeterapi i to omganger, for jeg har vært gravid den andre gangen også. Nå har jeg blitt gravid begge gangene jeg er gått. Så da sluttet jeg å gå den første gangen, men da synes jeg det var vanskelig å gå der. For at da, du skal jo grave opp i de vondeste tingene for å klare å liksom bearbeide dem. Og komme litt over dem på en måte, ikke plent over dem, men du skal klare å jobbe med dem, og sånn at de ikke blir en ødeleggende faktor i hverdagen din, liksom. For det har vært det for meg mange ganger. Men da kom hun rett og slett på døra med en bukett, for hun visste hva jeg gikk gjennom. For det er noe av det tøffeste du kan gjøre, egentlig. Du facer jo dine fears, liksom, blant fremmede hver vega, liksom. Og dine egne verste frykter, du må dra opp i vonde ting. Så da kom vi med en bukett på døra, ja. Og det var veldig koselig. Ja. Og så nevnte du også om det her at du hadde fått en diagnose. Mm. Ja, i forhold til det her. Hva går den ut på, eller hva er den diagnosen? Jeg synes jo den er så teit navn. For før så hette han borderline. Mm. Personlighetsforstyrrelse. Og det høres jo ut som du er helt 20 år, liksom. Men det er egentlig ikke så unormalt, altså. Men nå heter han emosjonelt ustabil. Og det høres jo ut som du er liksom sånn... Jeg synes det høres så merkelig ut. Diagnosen høres så merkelig ut, synes jeg. Men det handler om at du på en måte enten ligger på den ene siden eller den andre siden av en følelsesskala, da, og du liksom klarer ikke alltid å ligge i midten. Hvis det er noe som skjer, så detter du veldig langt ned, for eksempel hvis det er noe negativt som skjer. Noe negativt noen sier kanskje, så, og du tager det litt feil måte, så detter du helt ned og blir kanskje helt ned i kjelleren og sånn. Mm. Eller så kan du være full av energi og liksom, og livet smiler liksom, sant? Men så kan det snu veldig fort. Så det handler litt mer om at det er som en vippehuske, så snur det litt fortere enn for den vanlige personen i gata kanskje. Og det kan gjøre at det er litt vanskelig å fungere for eksempel i jobb eller i relasjoner, spesielt i relasjoner. Så derfor er det jo egentlig veldig, veldig, det er veldig
unormalt at jeg har hatt et forhold sånn som med Kai i 10 år. Det er egentlig ikke klassisk for min diagnose i det hele tatt. Det er veldig unormalt i forhold til den diagnosen. Men grunnen til at jeg har fått den diagnosen, da, kort oppsummert, er jo fordi at jeg har flyttet mye, mye nye relasjoner, og så har vi flyttet her. Det er jo ikke bare mitt valg å flytte, det er jo foreldrene mine som har flyttet. Ja. Og så har jeg hatt steforeldre som har bodd i samme hus, som har på en måte vært foreldre, liksom. Og så er det blitt slutt mellom deg og foreldrene mine. Aldri sitt igjen. Da blir det jo sånn at du får et merkelig forhold til folk. For du vet aldri hvor tid de stikker, aldri hvor tid. Da er det vanskelig å stole på folk da, liksom. Så det var en av grunnene til at jeg da kanskje har fått de problemer som jeg har fått. Ja, du nevner det med at det ikke er typisk deg på en måte å klare å knytte en relasjon og godt forhold, for eksempel når du har hatt kjærlighetsforhold i 10 år da. Mm. Hva tenker du er årsaken til det? Tror du noe av det ligger i at han er god å forholde seg tilpasset til herren, eller hva tror du? Kai? Ja. Han er en veldig sånn stødig kar, altså. Han har tålt mye fra meg, altså. Han har vært der når jeg har vilt skreke at jeg har vilt dø og ta livet mitt, og han har til og med stoppet meg i et selvmordsforsøk, liksom, så han har sitt mye, men det er jo sikkert alt det der som har gjort at jeg har klart å stole på han til slutt, at jeg har sett at han stikker ikke fra meg, liksom. Ja. Så, men det er en god kar. Ja. Og en ting mange knytter opp til psykisk helse, da, det er jo hvordan vi ser ut, kroppen vår, og ja, og sånne ting. Og du nevnte litt selv at du var en del sånn skippertag, eller at du i perioder var sånn at du trener og kom i form, ja. Og så kanskje, jeg vet ikke om det er at du var deprimert og så gått litt opp i vekt, om det er for du var gravid. Hva syn har du, eller hvilke forhold har du til deg da, altså til kropp og trening? Ja, det er faktisk mye av det som har med psyken min å gjøre, faktisk. For det at først og fremst, når jeg vokste opp, så jeg tror ikke jeg har hatt et så spesielt sunt forhold til mat. Jeg har vært sånn, hvis jeg har vært tynn, så har jeg ikke åt det, liksom. Mm. Og så når jeg da har hatt det fint, så har jeg kanskje åt det litt mer. Men så har jeg også åt det mer når jeg ikke har hatt det fint, på en måte. Så jeg vet ikke. Det har vært sånn enten eller. Det har ikke vært noen balanse. Det har vært veldig ustabilt, egentlig. Og jeg har ikke egentlig visst hvordan jeg skulle ha en sunn livsstil, på en måte. Trening begynte jeg med for jeg ville liksom være tynne. Det var egentlig det som var målet, på en måte. Ikke egentlig i begynnelsen at jeg skulle på en måte bli friske og raske og sånne ting. Det var for at jeg ville være tynn, liksom, og se bra ut. Og så har jeg gått opp og ned en del ganger, og det har vært ganske drastisk også. Det har vært veldig sånn, veldig mye opp. Og så har jeg klart å gå veldig mye ned. Grunnen til at jeg har gått veldig mye opp, det har nok vært de verste periodene mine psykisk, at jeg har vært veldig ned, for at da har jeg trøstespist. Og bare, for jeg har trøstespist mye, for jeg har åte følelsene mine, liksom. Så hvis jeg har hatt det drit, så har jeg ofte åte mye mer. Og så har jeg da gått opp mer. Men så har det jo vært litt i forhold til graviditeten, og spesielt andre gangen. Men første gangen så gikk jeg ned, så liksom, jeg vet faktisk ikke helt hvorfor det enten har vært opp eller ned. Men det har i hvert fall vært opp, uansett vært når jeg har vært ned for, liksom. Mens denne gangen da, når jeg da gikk opp, så hadde jeg så grav vondt i kroppen, og jeg følte meg som en 80-åring etter den nummer 2-graviditeten min, liksom. Så da begynte jeg å kjenne meg sånn, fy fader, altså, jeg vil ikke ha det sånn. Jeg vil ikke, da ble det mer det der fokuset på at jeg faktisk ville være friske. Det var første gang jeg tror jeg fikk skikkelig fokus på, nå skal det ikke bare være for å være tynn, liksom. Nå kjente jeg at jeg kan ikke ha en 80-åring sin kropp, for det var sånn det føltes ut. Så da ble det fokus på at okay, jeg skal gå ned, men nå har jeg så vondt i kroppen at jeg vil faktisk få det bedre med kroppen min. Og jeg vet egentlig at hvis jeg veger for mye i forhold til meg, så får jeg vondt i kroppen. Det har skjedd hver gang. Jeg har hatt blodpropp tidligere, for jeg fikk det av p-pille. Og jeg føler ofte at jeg får sånn vondt i kroppen, vondt i ledd og sånn, hvis jeg veger bare 5 kilo mer enn den vekten jeg er komfortabel på, liksom. Så da ble det mer fokus på det, og da gikk jeg ikke på noe sånn ekstrem diet eller noe. Jeg bare fant en sånn coach og begynte å gå ned sakte, men sikkert. Og så merkte jeg jo at jeg føler meg mye bedre, og så da lærte jeg på en måte å ete mat på en sunn måte.
Og det, for meg så har det vært bedre for psyken også. At jeg har et normalt og stabilt blodsukker i løpet av dagen. For det, når du er emosjonelt ustabil, så burde du ikke egentlig ta og gamble med blodsukkeret ditt, liksom. Sant? Det sier seg selv, egentlig. Men det er sånn, fy fader, at jeg lærte det. Jeg lærte ikke før jeg var 25 år. At det, å ete regelmessig, det er det som funker best for meg. Og jeg er så mye mer stabil etter jeg begynte med det. Og jeg får ikke den der søtsuke på kvelden heller. For jeg har vært så avhengig av sjokolade og chips, så det var dritvanskelig å slutte. Denne gangen var den verste gangen, men nå når jeg er godt ned, jeg føler meg liksom så mye bedre, jeg er mindre vondt, og jeg er til meg gravid, liksom. Men dette var den beste graviditeten til nå, det er sikkert fordi jeg eter regelmessig, og jeg eter med balanse. Jeg eter sjokolade, men jeg eter greier med tomatsuper, for eksempel, som jeg lager med sånn boks. Og to egg pleier jeg eter. Det er jo egentlig ganske bra lunsj, liksom. Sånn. Det pleier jeg eter nesten hver dag, og jeg... Ja, jeg bare liker at jeg har funnet frem til en balanse liksom, som jeg liker. Ja. Nei, så bra. Ja. Jeg har funnet ut av mye ting dette året her. Ja. I koronatiden og alle fikk tid til å tenke. Da fikk jeg også tid til å tenke. Da fant jeg ut av krella mye, skal jeg si deg. Så, ja. Det, når du sitter og forteller noe, tenker jeg sånn, det er ekstremt merkelig hvor mange løgne ting vi skal gjennom og lære på skolen. Men sånn så generelle ting som dette er så simpelt. Jeg forstår ikke egentlig hvorfor jeg ikke lærte liksom, det før. Eller som hadde heimekunnskap, eller mat, og restaurant- og matfag, eller hva det heter for noe. Og hva du lærer å lage scones, liksom. Ja, det sånn, men dette burde ikke... alle kunnet, liksom. Ja, det er sånn. Hvis du da, sånn så samboeren min, han takler å ete en gang til dagen hvis han vil. Han kan gå og sånn faste greier, vet du, sånn. Men det passer ikke for alle, sånn så for meg passer ikke det. Jeg har prøvd det. Ja, men det er, jeg tenker liksom bare sånn generell kunnskap om mat, det er sånn. Hvor viktig det er for syken til meg. Altså, jeg kan skrive under på det. For syken min, så er stabil og regelmessig måltid, som er vært med balanse. Ikke sånn at jeg skal aldri ete noen ting av det der. For da går du rundt et dårlig samvittighet hele veien. Hvis du da er sprekket, så får du liksom dårlig samvittighet, for eksempel, eller sånne ting. Eller så går du rundt og har bare lyst på det hele veien, og da blir det sånn du er obsess over det, liksom. Det er greit å ta et par ruter sjokolade hvis du vil det, liksom. Og jeg bare er så glad for at jeg har kommet der. Jeg skal ønske alle bare... Det er faktisk en sånn wow, det er sånn... mindblown moment når du bare klarer å komme der, liksom. Men jeg håper jo det varer, altså, for jeg vet jo ikke, men jeg tror jeg har lært det nå. Ja. Så... Og nå sa vi inn på det her trening og kropp og utseende og sånn, så nevner du at du hatt noe hudproblem eller R, eller jeg vet ikke, hva, vil du utdype noe om det? Hva er det en? Det er ikke en diagnose, men er det... Hva er det for noe, liksom? Ikke spør meg, jeg vet ikke hvordan jeg fått det, men jeg tror at jeg kanskje fikk det litt på grunn av gen og sånn, men også på grunn av at jeg har gått på medisiner, så rett og slett ble jeg en sånn cocktail da, for å få problemhud, rett og slett. For jeg gikk på p-piller og antidepressiva på likt, og jeg tror faktisk at jeg ikke tålte det, for jeg har en ganske sensitiv hud. Så, men nå går jeg ikke på noen ting, jeg har ikke gått på noen ting, og helt etter jeg slutter med alt. Jeg har ikke hatt p-piller eller minipiller heller, for jeg reagerer på det. Jeg får liksom alltid kveseutbrudd, så har jeg ikke hatt noe kvese. Og jeg synes egentlig at det burde nesten vært litt mer opplyst om det, faktisk. For jeg har jo varige R som jeg tok laser to ganger, og jeg tok mikronidling tre eller mer, jeg husker ikke, ganger. Og det er ganske vondt, og jeg har fortsatt R, liksom. Så hun her, jeg skal informere hun her om det, for å si det sånn. For det er skamdrit, liksom. Jeg har enda R, liksom. Jeg får hoppe kjapt tilbake til det med blodpropp. Hvor gammel var du? Du sier det skyldes p-pille. Hvor gammel var du når du fikk det, eller? Jeg var 16. Ja, veldig unge. Ja. Ja. Da var det fordi de fant ut at grunnen til jeg fikk det var fordi jeg hadde APC-resistens, som er en sånn genetisk mutasjon da, i mine gener. Så det er noe jeg har arvet fra en eller annen, hva heter det, en eller annen oppe i slekt da. Ja. Jeg vet ikke hvem det er, for vi finner det ikke ut. Det er ingen andre som har fått det. Så fikk jeg det bare, fikk jeg det i leggen. Det var ikke en farlig blodpropp, liksom, men det var grella vondt. Men da fant jeg ut at jeg kanskje går på tradisjonelle p-piller og sånn da. Jeg kan gå på minipiller, men jeg får alltid kvesutbrud av det, så ikke godt på det heller i det siste. The old fashioned way.
vi hater. Ja. Nå har jeg holdt på å, som jeg ja, sier at jeg har gjort framfor de fleste episoderne, det jeg gjør av forberedelser da, for å ja, tenke, ha litt plan over hva jeg tenkte å snakke om. Mm. Så, så er det en ting som jeg ja, ble bevisst på da, det var at jeg ble på en måte tvungen til å være selvbevisst liksom, på hva jeg tenker og mener om ting. Sånn, jeg ligger hjemme i klasse og sånn, okay, at jeg, du har liksom sett deg selv litt i hjørnet til å mene noe da. Kan du når du er liksom en, når du skal ja, nei, både, ja, det, liksom. Ja, skal mm. snakke om det. For eksempel tema du tenker du har meninger om, så, men så, hvis du ikke tagge dem frem og snakke om dem, så, ja, så er de... Du, får, ikke, du er ikke tvunget til å sette ord på det, ja. Men når du måte, gjør deg klar til at okay, dette skal jeg snakke om, så sånn, du tvinger deg selv til å være ja, selvbevisst. Ja. Så, sånn jeg holdt på å ja, se, forberede meg da, og se på deg, og så, du snakket litt på YouTube-filmer, sånn, så tenkte jeg liksom... Det samme med deg gikk igjen på flere YouTube-filmer, liksom at det ser ut som at det er en ting liksom, du må... Du ble tvungen til å være mer selvbevisst generelt i livet ditt for at når du skal snakke før kamera, så må du liksom tenke igjen, hva jeg mener jeg, hva jeg tenker om dette, Anna. Mm. Og det samme så er jo på bloggen din da, at ja, jeg tenkte liksom det at... Fy ferdig, alle de som skriver eller blogger og alle tankene, sånn ferdig, de... Jeg tror ikke vanlige folk, de som ikke driver med dette, er klar over liksom hvor mye mer jeg tror dere tenker. Eller, ikke det at vi tenker jo, vi kommer ikke unna å tenke, alle tenker. Ja, men jeg forstår ikke hva du mener, altså. Det må jo på en måte bli litt mer... men det er på en måte ikke alle som blir like selvreflekterte heller. Nei. For det er mange som er veldig sånn, nei, bare min, det er kun min mening som på en måte stemmer. Ja. Men liksom, ja, jeg forstår ikke hva du mener. Du må på en måte bruke litt tid på å ikke si feil ting alltid og sånn, på en måte. Det må du. Mm. Og så litt tilbake med det her du nevner med på bloggen, at du svært litt sånn merkelig forholder deg til det. For der er ikke folk tvunget til å... Så hvis noen kommenterer på Facebook, så er det Facebook-profilen din, eller Instagram, så er det Instagram-profilen, men på bloggen kan de måtte gjemme seg bak noe da. Og det er noe jeg også liksom, når jeg så, leste litt dine tanker om at du skulle slutte å blogge, så nevnte du litt her at det er vanskelig. Det er så lenge siden jeg skriver, jeg husker nesten ikke hva som står. Nei, vet du, det er noe verre enn det. Ja, det tror jeg altså. Nei, så var det ting jeg også liksom ble bevisste på det her med... du nevnte det med at du ser et tal, hvor mange som har sett etten, eller sånn. Og det jeg også ser, hvor mange som har hørt etten, så klarer du ikke å tenke deg, ok, hvis det er 1000 stykker som har hørt etten, det er like mange som du gikk i klassen på ungdomsskolen gang i 10, liksom, som så det og hørt etten. Mm. Og det er jo en ting jeg også ja, tenkte en del på da, sier på Instagram, så ser du hvem de er, skriver de på bloggen, så er det mange som er anonyme, og der reflekterer jeg gjerne litt hva de skriver, eller hva tilbakemeldingene er. Det. Og det er en ting jeg har erfart da, på første podden. Jeg har jo lagt inn sånn standard velkommen til podcasten liksom, før, og en etterpå. Og det ber jeg jo etter podcasten, så ber jeg liksom folk å komme med tilbakemelding om det så ikke er positivt. Altså, kom gjerne med negativt, det er jo liksom bare fordi jeg vil høre, jeg vil ikke bare se 1000 stykker hørt etter, jeg vil få en tilbakemelding, liksom. Mm. Og første podden jeg la ut, så fikk jeg ekstremt med tilbakemeldinger. Og det er jo... Hva er det, positiv eller negativ eller alt? Aller mest positivt. Ja. Både om at jeg begynte med podcast generelt, men også liksom interessant det jeg snakket om, det jeg ikke hadde snakket om og sånn. Mm. Men... ja, så det var kanskje, jeg fikk kanskje 50 tilbakemeldinger på den første podcasten, alt ifra sms'er til messenger-meldinger til folk jeg traff. Mm. Og så er det dalt litt, eller det er dalt mye, men jeg er kanskje den 4-5 faste som kommer i tilbakemelding da, så jeg setter ekstremt pris på. Ja. Men det er jo en ting jeg sitter godt igjen da, det at når jeg, i mine kjærlighetsforhold, så kanskje en ting jeg tipper begge deg jeg var samboer med og ville trukke frem, som var en svakhet for meg, det var å gi bekreftelse. Åja! Og det er en ting jeg på en måte har slått meg selv i trynet nå, for det er at
jeg vil jo tenke deg tilbakemeldingene jeg har podcast, at det er en form for bekreftelse. Mm. Så jeg sa jo der på første at jeg fikk en strepp med tilbakemeldinger, det er jo jævla gilt. Ja. Og så brukte jeg litt sånn, ja men herregud, jeg er jo samboeren din, jeg er jo kjæresten din, liksom, er ikke det bekreftelse ja. Nok liksom? Ja. Så er det sånn, nei, liksom, si ting, si det du mener, si det du tenker, sånn, nei herregud, faen, jeg er jo, jeg tilbringer hele livet mitt med deg, det er jo en bekreftelse der. Mm. Det ble litt sånn slag i trynet nå for dette. Jeg er like lyst på å få tilbakemeldinger på podcast 4, så jeg ja. På den første. Ja, ja. Men det er jo sånn, jeg forstår jo folk, sant? For det, når det er helt nytt, så selvfølgelig er det mer sier tilbakemelding på den første, for da er det nytt, og så er det noen som detter av. Og, men det er jo sånn, jeg liksom feilet litt, og at da, å faen, nå kanskje nå fatter jeg, nå så hva de mente. Ja, men you live and you learn. Ja, sant? For det er jo en ting, jeg er ikke trunget den bekreftelsen av damer, mens hun vil sette meg, men tydeligvis så trenger jeg bekreftelse på et annet område. Så da ser du liksom litt verdien av det, ja? Ja, absolutt. Ja. Og det trenger ikke plent være positivt, men bare at noen sier noe, så er det sånn, da får du på en måte knyttet at, åja, den personen er en av deg, tusen. For hvis ikke ser det sånn, sånn som jeg så du skrev på bloggen, du ser bare tal, du ser bare statistikk, men Du klarer ikke å lage et bilde av det. Det blir ikke folk, liksom. Det blir faktisk bare tal, sånn så når jeg liksom kan se, sånn så av og til så kan Instagram-profil, eller bildene mine, eller alt totalt være oppe i 1 million views, liksom, på Instagram, i løpet av en vega, da. Men det er jo ekstremt mange folk, men det er sånn, jeg tenker jo ikke at det er 1 million folk, altså sine vauer som sitter. Nei. Det er bare sånn, ja, altså det blir ikke ekte, liksom. Det blir litt sånn, det blir bare et tal. Men så er det mer deg da som kommenterer, du føler at det er deg som følger med. Mm. Og så blir det litt sånn feil av for mange ganger. Instagram har endret seg reelle mye de siste årene, og algoritme og alt sånn. Og i hvert fall når en har en, det som er litt drit som jeg er litt i tvil om selv, er, for jeg har en sånn business-profil som vil si at jeg har analytics. Jeg kan se på en måte statistikkene på innleggene mine og sånn. Men da er det ofte sånn at Instagram tror du er en, på en måte, stor bedrift og vil at du skal betale for å bli sitt. Mm. Dette er jo litt sånn innviklet, men da er det ofte sånn at de ikke alltid viser bildene dine i feeden til folk da. Og da kan du få mindre views og mindre likes på bildene dine, for at Instagram vil egentlig at du skal betale for at bildene dine liksom skal bli vist da. Så derfor er det bare veldig sånn mange som bytter tilbake til vanlige profiler, vanlige personlige profiler og sånn. Ja. Men når en har samarbeid med samarbeidspartnere, så vil de ofte ha statistikk på hvordan innlegget ditt har klart seg, hvor mange som har klipp linkene, hvor mange som har lagret bilder og sånn og sånn og sånn. Så da føler jeg ikke jeg kan bytte tilbake, så da blir det litt sånn. Men det er jo med tal og sånn bak det egentlig, men som sagt så er ikke jeg på en måte hovedfokus mitt. Jeg har ikke vært Instagram, for jeg har på en måte terapi og mor og sånn. Det er det jeg har gjort de siste årene, helt siden jeg begynte med Instagram, for det var da det begynte å ta av. Det var liksom da jeg, det var det som på en måte gjorde at jeg begynte å ta litt mer av i forhold til sosiale medier. Det var liksom når jeg ble mor da. Det var sånn det startet skikkelig liksom. Ja, du nevnte så vidt dette på bloggen etter du endte der med å stenge for kommentarer. Mm. Og det var for det at du, ja, at du ikke likte at folk kunne skrive hva de mente uten å ha et, eller stå for det. Sant? Ja. Men tenker du, der veden var litt av årsaken er jo til at det gikk mot en veis ende for det at på bloggen? Ja, at du ikke likte plent at folk ikke kunne stå for det de skrev. Men så stengte du det, og da fikk du ingen tilbakemeldinger, og da ble det litt sånn, det var, du skrev til en vegg liksom uten... Jeg følte, sånn, egentlig så føler jeg at blogging kanskje er litt ut i forhold til alle de andre sosiale plattformene, sånn, det er en av årsakerne, så er det litt det du sier også, tror jeg, at det var ikke som jeg ga folk muligheten til å skrive drit til meg, på en måte, for jeg får ikke, du får nesten ingenting drit andre plasser. Mm. Det var ikke som jeg hadde et par, sånn, to eller tre, sikkert noen som kjenner meg liksom, som jeg har hatt en konflikt med tidligere, så det var ikke som jeg bare ga dem muligheten til å skrive drit uten at jeg fikk sagt igjen. Så da var det litt sånn at hvorfor skal jeg gi dem muligheten til å gjøre dette, for det var ikke noe saklige, det var ikke noe sånn saklige tilbakemeldinger de kom med, det var bare sånn stygge ting liksom, altså sånn mobbing, altså, men det var bare en mulighet for deg til å skrive stygt.
Og da, hvorfor skal jeg gidde å la de, hvorfor skal jeg gidde å la de få muligheten til det? Det var sånn, nei, da stenger jeg. Men da var det jo litt dritt fordi jeg gikk glipp av noen få fine kommentarer. Men det var litt sånn, blogging var aldri noe jeg liksom, jeg fikk det egentlig skikkelig til med bloggen egentlig. Det var bare noe jeg hadde på å si, liksom. Vi må snakke litt om barn, graviditet og det å være foreldre og sånn. Det er jo en stor del for alle, altså alle de får unge, at det selvfølgelig det er en stor del. Og det har jo også satt sitt preg på dine sosiale medier selvfølgelig, for det er jo, ja, hvis det er over halve livet ditt og du driver med det, selvfølgelig så er det som reflekterer igjen der. Bare først trekke inn, du siterte, eller hvis jeg siterer deg, der så skrev du det at det er det beste som hendte deg. Ja, hva er det jeg skrev det i bloggen eller nei? Instagram, du skrev det mange plasser i. Men det er bare bloggen, det er så lenge jeg ikke har blogget, så nå måtte jeg tenke, Jeg vet faktisk ikke hvor jeg tok det, men det er sikkert både i YouTube. Ja, jeg har sagt det YouTube. Mange ganger, ja. Og du sier jo selv det at du følte at det var en ting i forhold til alt det med terapi og sånn, du følte det gikk bedre med det. Ja, kanskje litt dumt spørsmål, men hva legger du i det? Jeg tenker, de aller fleste sier jo det, altså at det er selvfølgelig en stor ting, men hva legger du i det at det var det beste som hendte deg? På hvilken måte? Egentlig så er det nok det at jeg fikk skapt min egen lille familie. Jeg fikk på en måte, når jeg hadde enkelt og greit en utrygge barndom, der vi flyttet mye, det var mye nye folk hele tiden, og nye skoler, lalala. Nå fikk jeg liksom endelig skapt min egen stabile lille ting, liksom. Det er nok mest det, at jeg fikk meg hus, jeg har vært i lag med Kai så lenge, og jeg fikk liksom lagt min egen familie da. Det var ikke noe steforeldre, liksom. Det var bare, nei, nå fikk jeg lagt noe eget. Jeg føler jeg er litt mer en del av noe, kanskje, og det er trygt. Og nå har jeg alltid noen som trenger meg. Jeg har mer, det er en mening med livet, liksom. Min mening med livet nå er jo på en måte å oppfostre deg, og ja, så godt jeg kan, egentlig. Altså, ikke bare det, men det er en stor del av det som jeg bryr meg om, og ja. Ja. Hvis vi går tilbake til 2010 eller 2011, når dere ble sammen, hvor tid startet samtalene, eller hvor tid startet samtalene om dette? Vil du ha unge? Hvor tid skal vi få unge? Det var sikkert meg i gang, altså, for det er jeg, helt ærlig, så jeg sikkert hadde lyst på unge siden jeg var 16 år. Jeg synes jo egentlig ikke, eller når jeg skulle få en eldste, han er 4,5, snart 5. Når jeg skulle få han, så følte jeg meg faktisk litt unge. Da var jeg 20 år, jeg var 21 år dagen jeg fødte han, som jeg fulgte år samme dag. Men det er liksom sånn, før i tiden så var jo ikke det så tidlig egentlig. Altså, da var det normalt, men liksom, da har jeg følt meg litt sånn 16 and pregnant når jeg var 20, av en eller annen grunn. Men det er jo litt merkelig, men nå var det bare sånn. Men jeg har egentlig hatt lyst på en familie, altså, det er nok den der drømmen om en well-rounded familie som er stødige og trygge og stabile. Så jeg hadde alltid et ønske om det, siden jeg ikke vokste opp med å ha det. Så det startet nok meg i gang, altså. For jeg kunne ikke brukt tiden min med noen som ikke ville hatt unger, liksom. Nei. Det hadde ikke vært... Hvis at jeg... Så jeg tror nok jeg tok det opp ganske tidlig. Ja. For det at hvis at han ikke ville hatt unger, så tror ikke jeg hadde brukt... Da hadde ikke jeg vært i lag med han, liksom. Nei. Jeg synes det er interessant, for jeg har hatt et nok så skiftende forhold til deg selv. Åja. For jeg var... Ja, som jeg nevnte tidligere podcaster, så har jeg jo sagt det at det sånn, jeg bestemte meg veldig tidlig for det at jeg skulle trene. Liksom, jeg skulle ikke ut og feste, jeg skulle trene og sånn. Og så fikk jeg jo en kjærest som veldig fort ble samboeren min da jeg var 17, så vi flyttet ut sammen da jeg var 17. Og vi snakket jo om liksom, allerede da, 17-18, å få unge. Ja. Og jeg var litt sånn, jeg hadde bestemt meg at det var det jeg skulle gjøre, så jeg skulle ikke ut og feste, sånn, så tenkte jeg, litt sånn, ja, da tenkte jeg at jeg kunne ikke skal få gang på ungene nå, liksom, hva skal jeg vente på? For det er jo sånn, vanligvis vil ikke folk få unger, for det er at nei, de vil feste, eller de skal reise, eller skole, eller, men jeg var liksom klar, men hun var liksom klar på det at hun vil ha unger, men ikke ennå. Og det måtte jo jeg forholde meg til, og, men det var ikke noe sånn at det var ikke det som avsluttet det forholdet, for å si det sånn, men det var sånn, jeg var veldig
tidlig klar for åpen for å få unger da. Og så kom jeg jo etter det forholdet, så kom jeg jo i et nytt forhold. Og da var jeg vel, hvor gammel var jeg da, 21. Og samme da tenkte jeg også liksom jeg var klar. Jeg var jo, jeg hadde vel kanskje, ja, det, jeg hadde vel drukket alkohol for første gang året før jeg traff henne liksom. Så jeg hadde så vidt begynt å gjøre det jeg ikke sa jeg skulle gjøre, jeg skulle det si, eller ikke. Ja. Det er jo ikke krise. Det, det, jeg er litt nysgjerrig på akkurat det der temaet, så ja. Jeg kan gjerne gå tilbake til det. Ja. Nei, så, så traff jeg henne, og vi snakket jo også om dette. Husker jeg, det var nok ikke sånn at det var det første vi snakket om, men jeg var klar for å, ja, åpen for det. Jeg hadde jobb, og jeg hadde, ja, vi bodde jo folk selv, og det var sånn, du er ikke vitsen å vente, sant? Hvis jeg ikke hadde noen grunn til å vente, så er det hva skal jeg vente til jeg er 50 og ble far, liksom. Jeg har jo tenkt det er en positiv ting, jo yngre far jeg kan være, liksom. Ja. Det er sånn, ja, gilt å henge med kids. Ja, vet du. Så, men det var jo, det var vi jo også enige om det da, at da, at hun måtte fullføre skolen, liksom. Ja. Og så var hun klar, og det var sånn hun liksom snakket med moren sin om, og ja, som var innforstått med det, men så var det litt sånn, så svingte, sant, etter hvordan forholdet svingte, ja. Hva tanker vi hadde om det. Så vi hadde vel en mega korte periode der vi tenkte, ok, nå skal vi få kids, men det ikke skjedde da. Og i denne herrende tiden, så, når jeg sa helt ifra jeg var 17-18, tenkte på at, og jeg var klar, så var det jo sånn at jeg, det var ikke sånn at jeg gikk og tenkte, faen, jeg må få gang og vært der far, liksom. Men jeg satte det jo opp imot med tanke på at det var i håpet mitt så tydelig, for det er nok veldig mange andre som ikke hadde det. Håpet mitt å handle. Ja, for det, jeg også føler at jeg var noe, jeg føler jo at jeg også var tidlig på å tenke at da, jeg vet at jeg skal være en unge mor, liksom. Jeg skal i hvert fall ikke være 35, liksom, når jeg får første ungen, på en måte. Nei, så med tanke på at jeg hadde det så tidlig i håpet, så begynte jeg å sette det opp imot far. Han var 24 når han fikk meg. Ja. Nei, han var 24 når han ble far. Og så var han 30 når han fikk meg. Bror min, han var også 24 når han fikk sin første kid. Ja. Og så fikk han den neste kid når han var 26. Sånn, så begynte jeg jo, når jeg hadde gått over klar så lenge, og når jeg var 25, eller 24, når jeg ble single sist da, så var det sånn, helsikker, nå går det i hvert fall vekk ifra det jeg får unge, sant? For nå er forholdet slutt. Ja. Og jeg begynner å tenke sånn, helsikker, farlig faen, nå er 24, bror med navnet, nå er 24. Og da ble det litt sånn, helsikker. Da ble jeg litt stresset, liksom, eller? Ja, i hvert fall fordi at jeg hadde gått og tenkt det så lenge, så plutselig så tok jeg et langt skritt vekk ifra det. Men så, akkurat så noe skjedde da, at jeg, på en måte, dessen år, og jeg har gått og vært unge, og andre ikke på en måte hatt forventninger til du skal få unge. Ja. Da stresste jeg meg litt, eller tenkte liksom jeg ville få gang på det. Men nå når jeg kanskje begynner å komme den alderen der det er mer naturlig å få unge, så har jeg plutselig slått meg helt ro med det og kommet så langt at jeg liksom har lekt med tanken om, åja, kan jeg leve uten å få unge i det hele? Liksom jeg kommer der, og det er veldig langt ifra hvor jeg har vært da. Ja, det er jo det. Og det, men det er jo sånn, jeg har tenkt gjennom øye opp og ned, og det er jo, jeg sier jo ikke det at jeg, absolutt ikke det at jeg har lagt vekk at jeg ikke skal få unge, men liksom gå, ifra å gå der og liksom at det skal være noe stress, om å finne en dame som bare tenker bare for det jeg skal få unge. Ja, du tenkte, Og så, jeg har jo tenkt det at det å få unge, jeg har konkludert med det, det er en slags som en egoistisk handling. Jeg sier ikke det er galt å få unge, at det trenger å være, men det er jo en egoistisk handling å få unge, for du får ikke en unge, eller du bestemmer deg ikke for å være mor eller få en unge for ungen sin skyld. Nei, altså, du gjør det jo på din egen del. Og da begynner det litt sånn med meg selv, hva faen du stresser for å få unge? Liksom, du er så egoist for å liksom, stresse for en unge, liksom. Det, tenk på ungen som ikke liksom, som finnes av. Da har jeg vært, det var liksom det som hjelper meg litt med å slappe av med å slå meg dro med at du trenger ikke stresse av. Sånn, jeg blir egoist. Hva er det liksom å få en unge for å slå meg dro og ha det godt med meg selv, faen, liksom. Nei, så det er det som hjulpet meg litt med, og nå, jeg er ikke stress i det hele, da, men det er jo litt sånn, fucka, den tiden, som sagt, når kanskje folk ikke... Men jeg kan forstå det også, for at min mor også fikk faktisk meg når jeg var 21, jeg også ble jo mor når jeg ble 21, samme dagen. Så det er akkurat sånn, det blir litt sånn,
Det kan være at det blir litt sånn. Når foreldrene dine kanskje ble foreldre og unge, så får du jo bare tenker du at det er bare som det er. Men jeg tenker jo at da, en skal ikke få egentlig unger før en har vært et stabilt forhold en stund, kanskje. Og du skal ikke få unger bare for å få unger. Du skal jo få det for å ha den opplevelsen i lag med en person du stoler på og du elsker. Og for å få unger er liksom, det er et eget kapittel i livet, liksom. Og ja, det kan være egoistisk hvis du ser på det på den måten. Men det er liksom, for min del så er det noe mer det der at jeg hadde lyst til å oppleve det, liksom. Det er en ting jeg hadde lyst til å oppleve, liksom. Men også noe jeg hadde lyst til å gjøre i lag med Kai, liksom. Mm. Og ja, det er spennende, liksom. Men en lever jo livet for seg selv også, sånn. Så da er jo alle valgen tar jeg jo i grunn av egoistiske, liksom. Ja, selvfølgelig. Men jeg synes ikke du burde stresse. Altså, jeg forstår greia di. For du har sikkert hatt, du har jo hatt mange å se opp til som har blitt foreldre tidlig, liksom. Så jeg forstår på en måte, altså, far din og bror din, liksom. Ja. Sånn. Så jeg forstår på en måte litt hva jeg hadde nok vært litt sånn, jeg også kanskje. For jeg også føler, jeg også har vært sånn at da, jeg har jo ikke vært single siden jeg var 14, egentlig. Jeg hoppet jo rett til Kai, alt jeg får si, etter det ble slutt med den første seriøste kjæresten min. Så, og det har alltid vært sånn at jeg har gått og tenkt familie i hovedet. Så det kan jo være mange forskjellige grunner til det, egentlig. Men det er jo spennende at du har klart, å, liksom, når du da ble over 24, at du bare så at da, hva for stress jeg egentlig? Og egentlig så synes jeg det er også en bra ting, for at da får du ikke unge for feil grunn, liksom. Du får ikke unge bare fordi du føler du, nå skal jeg få unge, nå er det tid, og liksom. Da kan du vente til du treffer den rette, og for at det er liksom, det er så mange som går ifra hverandre nå til dags, liksom. Det er kanskje fordi at folk får unger litt fort, eller ikke med deg de hadde planlagt alltid, liksom, og sånn, så. Ja, men jeg tenker jo, jeg synes jo selv på en måte at jeg er, ja, et resultat, eller hva skal jeg si, at jeg, foreldrene mine er jo skilte, og jeg føler jo at jeg er på en måte veldig, en vellykket skilsmisse, liksom, at jeg kanskje tenker at jeg ser ikke på det som noe negativt, egentlig. Jeg tenker kanskje like skrett. Jeg er godt her at jeg er single, foreldrene mine. Så derfor tenker jeg litt sånn som du sier. Du tenker ikke at det er plent og dårlig, liksom? Nei, for det trenger jo ikke plent og dårlig. Nei, i mitt tilfelle så var det dritt. Jeg var jo selvfølgelig lei meg i det øyeblikket det skjedde. Ja. Men det er ikke lenge tid før jeg liksom gudde på det. Og det var ikke noe sånn, i hvert fall så jeg har fart eller opplevd, det var aldri noe sånn dårlig stemning. Sånn, jeg tror ikke folk tenkte at jeg ventet på det, at jeg skulle skille seg. For det var ingen, opplevde liksom ingenting sånn. Så jeg tenker jo litt sånn som du sier, at det er viktig å finne den rett og ikke gå ifra den. Jeg tenker litt sånn, nei, ikke så mye å si, jeg gikk godt med meg, liksom, sant? Men det er jo nok det viktigste. Det er jo, du har jo deg så heldig sammen for ungens skyld, og så går de hjemme og krangler. Ja, det tenker jeg heller ikke er greit, liksom. For det finnes jo altså, forhold der foreldrene er i lag, og det ikke er bra, og der de ikke er i lag, og det ikke er bra, liksom. Så egentlig så har det sikkert ikke så greit med å si, men for meg så hadde jeg alltid ønsket om å ha den der familien som var i lag, liksom. Den der der folk bytte i lag, men det er fordi at for meg så funket det ikke så bra at de ikke var i lag, for det ble grele mye frem og tilbake, de bytte liksom på helt forskjellige plasser, det var grele stress for meg, og farta frem og tilbake. Jeg følte ikke jeg hadde hjemme noen plass. Ja. Men det er jo så, det kan være så forskjellig, sånn, så i ditt tilfelle har det gått fint. Mens jeg ville sagt at i mitt tilfelle så synes jeg ikke det var så gilt, liksom. Ja. Men det kan jo være like dritt for noen som er foreldre som bor i lag, og det kan være dritt uansett, det er egentlig hva en gjør ut av det selv, tror jeg. Ja. Og nå føler jeg også at det er sånn generelt at det er veldig god oppfølging til de som skiller seg, med tanke på ungene. Det er veldig bra system og sånn, i forhold til hvor mye de skal være, så den og den forelderen. Jeg føler det er jo mer normalt nå enn det var for kanskje 20 år siden, liksom. Ja. At så det kan jo være begge deler, altså. Ja, jeg tenker sånn, så far, der fikk jeg gjøre som jeg ville, og så mor, der gjorde jeg som jeg ville, for jeg var fysisk overlegen. Men hvis det gikk for langt, så ringte mor, og da kom far på døra, og da var det ikke greit. Men jeg husker det eneste jeg tenkte, så liksom,
eneste jeg liksom klarte å legge tilbake til en negativt med at de hadde skilt seg, det var når jeg stiftet familie, jeg skulle gå på besøk, som jeg går på besøk to plasser. Ja, det var liksom det, jeg ser det. Hvor mye gutt har gått der, så kunne du to flue i en spekk. Ja. Når du liksom går på besøk til begge. Det var liksom det jeg tenkte, det er eneste negativt med det ikke får. Ja. Nei, men det er jo sikkert både positive ting og negative ting med det. Mm. Men det er jo drit i de tilfellene, liksom, da, kanskje for unge med noen som en da etterpå ender opp med å ha mye problemer med. Altså, da er det jo drit av for ungen sin skyld, liksom. Så, nei, det går an å se på det på så grelle mange forskjellige måter, egentlig. At det finnes jo ikke noe rett svar, egentlig. Det gjør jo ikke det. Nei. Snakke litt om det å være gravide, da. Nå er du jo gravide nå, med nummer tre. Mm. Og jeg er jo ingen erfaring med å være gravid, eller være så mye rundt noen som er gravide heller. Nei. Men, og det er jo samme med samboeren din, sånn, han vet jo heller ikke hvordan det er å være gravid, men vet hvordan det er å være rundt deg. Hva tenker du selv om, hvem er du, og hvordan er det på en måte å være gravid kontra når du ikke er det? Liksom, ja. Er du samme person, får du personlighetsendring? Hvordan føles det å kjenne noe inn i magen din, liksom? Det er faktisk altså, det er alien-aktig. Ja. Bare tenk deg noe som ligger og rotler inn i magen. Ja, ja. Akkurat det der kommer jeg aldri helt til å klare å forstå, tror jeg. Mens for Kai, så føler jeg han er egentlig litt uinteressert, hvis jeg skal være helt ærlig. Men jeg tror ikke det er så unormalt når det er, altså, du klarer ikke å se det, du klarer ikke å kjenne noe, så jeg kan forstå at det, han som mann ikke klarer å, liksom, bryr seg så mye. Altså, han bryr seg om at jeg har det fint, og han tar vare på meg og alt det der. Mm. Han er veldig flink til å hente ting til meg, hvis jeg liksom måtte i ryggen. Mm. Da er han litt sånn tjeneren min. Men der føler jeg at det er på sin plass. Jeg skal presse ut en unge fra hohaen min, og dette blir tredje gangen. Da har jeg faktisk mine rettigheter, og sånn er det bare. Det føler jeg alle kvinner burde ha rett til å si, for dette å føde er ekla vondt, liksom. Bare si det. Ja, jeg føler egentlig at jeg har nok noen ganger ønsket at han kanskje var litt mer interessert, men det er han på tørre. Så jeg tenker det er viktig å bare si ifra, jeg også. Mm. Sånn er det med alt, sånn er det i alle forhold. Jeg tror det er derfor akkurat forholdet vart så lenge, for hvis det er en ting, så tenker vi det opp, og så prøver vi å komme til en enighet, kanskje av til å bli litt bedre på ting som jeg føler den andre spør, altså, ja. Mm. Men å være gravid, når jeg er gravid, så blir jeg kanskje ofte, de andre gangene i hvert fall, så blir jeg ofte kanskje litt mer usikker på ting, på meninger og sånn. For det er så mye av hjernekapasiteten som går til, og sikkert fysisk også, at kroppen liksom fokuserer veldig mye på å lage, altså for å bake den ungen, liksom, sånn. Så jeg føler kanskje jeg er litt mer sånn, litt mer vekke på en måte, når jeg er gravid. Men denne gangen har vært den beste gangen. Jeg har vært i best form og best psykisk form og alt denne gangen. Mm. Men jeg kjenner litt mindre til den ungen også, for at hun ligger bak morkaga, og det er sånn greier, vet du. Liksom, jeg vet ikke om du vet så mye om det. Men morkaga, den kan liksom ligge rundt forbi. Og denne gangen så ligger han fremme, så da spenner hun, når hun spenner, så spenner hun bak. Så da kjenner jeg liksom ikke så mye, for da tar jeg jo morkaga litt mer av den der støyten, liksom, sant? Ja. Mens de andre gangene så har guttene laget fremføre morkaga, og da har jeg jo sitt en fot og liksom, ja. Litt sånne ting. Men da er det jo ikke så, altså jeg er litt over halvveis, så da jeg kommer nok til å kjenne han mer, men jeg har egentlig gone about my life ganske normalt denne gangen. Og det har vært grelle gud, at det ikke tok over hele livet mitt, liksom. Tenker du det erfaringer vi har opplevd før resultatet det, eller tenker du at det er med alderen at det kommer, eller hva? Det er nok at jeg er mer vant med det nå, det er jo tredje gangen. Mm. Men jeg føler faktisk, det er sånn, jeg har ikke hørt noen sagt det, men jeg føler det er mye med hvor morkaga ligger, for jeg kjenner litt mindre til det. Mm. Og så rett før jeg ble gravid denne gangen nå, så gikk jeg ned en del i vekt, så jeg føler egentlig jeg har den samme magen, så når jeg var 10 kilo tyngre, liksom. Så liksom, jeg føler ikke magen er så annerledes heller, for jeg hadde den magen en stund, så ble jeg jo vant med det, liksom. Mm. Så det er liksom ikke så jeg har ikke gått opp så mye vekt heller denne gangen, men jeg har begynt å få litt vondt i ryggen da, så det er det jeg merket mest.
Så da fikk jeg hatt en del bekkenproblemer med de andre to. Men det har vært minst denne gangen. Så, ja. Ja. Når du er gravid, jeg vet ikke hvor tid det er, om det er rett før du skal ha kid, eller hvor tid det er, men da er det en sånn tradisjon at folk pleier å ha baby shower. Ja. Og det er jo en ting jeg sitter og skrev om tidligere. Ja, det er det. Du nevnte det at du hadde grugredd deg litt for det, for at du følte press til å legge ut på deler på dine sosiale medier at det her skjer, at du er og har det, at jeg forventer det. Og så hadde du litt sånn, jeg gruer deg for å legge det frem, for da følte du at da måtte du vise at du ikke hadde så mange nære venner, anså du ikke. Vil du utdype litt om det? Nei, jeg har jo hatt en del relasjonsproblem, og da jeg har vært veldig paranoid, og jeg har ikke lett stolt på folk, så derfor har jeg jo ikke hatt så mange venner da. For det er rett og slett ikke jeg har vært interessert i å bli kjent med så mange nye folk. Jeg har vært veldig mistenksomme og sånn. Det er noe jeg har blitt mye bedre på. Jeg føler ikke jeg har så mye problemer med akkurat der lenger, men det er sånn jeg har vært før. Så da har ikke jeg hatt så mye. Jeg har ikke vært interessert i å ha så mange venner. Men når du da liksom kommer til en baby shower, der det på en måte forventes at du skal ha litt folk og litt venner og sånn, som stell i stand, så har jeg vært litt, og jeg har alltid kjent at jeg har blitt litt stresset, liksom. For at da, ja, jeg har kanskje følt at jeg har sittet litt sånn, ja, liksom, nei, jeg vet ikke, jeg bare følte jeg sittet litt dumt ut på en måte. Men så, de siste årene, etter å jobbe, etter å ha gått mye terapi, så har jeg faktisk fått mye nærere relasjoner med enkelte folk, som jeg nå, liksom, faktisk kan si ting til. Det gjorde jeg jo ikke noen før, jeg gjorde det bare til Kai, liksom. Men jeg har jo fått en baby shower hver gang, det har ikke vært mange folk. Men jeg vet ikke om det, nå kjenner jeg at da, denne gangen, den tredje gangen min, etter jeg skrev om det, at jeg hadde et problem med det, så har jeg fått ganske mange som har skrevet at de følte det likt. Og da har jeg liksom sittet, oh shit, jeg er ikke alene om å ha det sånn at da, for det er ikke alle som har så veldig mange venner, liksom. Jeg er litt sånn at da heller bærer med noen få og så liksom nære, hva heter det, kvalitet over kvantitet. Men denne gangen så skal jeg kjøre litt sånn annerledes, så jeg skal faktisk arrangere min egen denne gangen. For det, jeg vet ikke om det er litt at jeg vil ta kontroll over det selv, men også på grunn av at jeg vil liksom vise litt til de andre som da har følt på det der, at da, åh, jeg vet ikke om noen skal arrangere for meg, at da, bare arrangere en selv da. Det er det jeg skal gjøre denne gangen, litt for at da, jeg liker egentlig å ta, jeg vil ta litt kontroll over mitt eget liv på en måte. Altså, jeg stresser ikke like mye denne gangen heller. Jeg har nok blitt mye sikrere på meg selv alle disse årene her, så. Ja. Tror du at det hadde, altså alt å gjøre med at du måtte vise deg til andre. Så hvis du på en måte ikke hadde hatt sosiale plattformer og sånn, tror du hadde bedre noe på baby shower da også? Eller tror du bare at det er for at du måtte vise deg? Er det liksom et tenk? Jeg hadde nok bedre uansett. Ja. For at jeg hadde alltid et ønske om å egentlig ha mer venner og sånn før. Jeg husker jeg liksom så på sånn Sex and the City og de fire venninnene, jeg husker jeg grein til hva jeg bare, jeg vil ha det sånn, liksom. Men så blir du eldre, og så liksom, så kommer de som kommer. Men da hadde jeg på et punkt der jeg ikke liksom, jeg hadde ikke funnet de rette folkene. Du kan ikke fake det med feil folk heller, liksom. Og så var ikke jeg heller på en egentlig ganske god plass. Jeg tror ikke jeg var så mottagelig for vennskap heller. Jeg hadde mye å jobbe med selv. Så nå når jeg er på en bedre plass, så har jeg mye mer å gi. Og jeg kan forstå at det ikke er så lett å være rundt en person som bare utstråler negativ energi, hvis du forstår hva jeg mener. Men det må jo være lov det av og til, altså. Det må jo være lov å ha dårlige dager, og sånn er det. Men det er vanskelig, kjenner jeg også mange ganger, å være rundt folk som bare ned for å bare utstråle negativ energi, liksom. Og det var nok sånn jeg var på den tiden, når jeg var deprimert, og det var litt i denne tiden, når jeg hadde et stort ønske om mer venner, og så, ja. Men nei, jeg kjente på det, for det første gangen jeg ikke drev med sosiale medier, jeg drev med det litt, men jeg hadde rett under 2000 følgere, så det var ikke noe store greier, liksom.
Da kjente jeg at da var det bare sånn tre stykk som kom i babyshoweren min. Og da kjente jeg at fy faen, jeg er så jævlig upopulær, liksom. Så jeg kjente nok litt på det da, at da... Jeg kjente på det selv om jeg ikke drev med sosiale medier, liksom. Mm. Ja, eller det var faktisk kapittel jeg leste i går i boken min. Da skrev de faktisk en del om det med venner, at hvor nytt det er for dere å på en måte ha så lite og dårlige venner nå, på en måte kontra før, så bytte du sammen med dem, du jakta maten din sammen med dem, liksom, hvor mange hundre år, liksom, liksom vennene dine var familien din, sant? Ja. Mens nå er det på en måte, de mest, fleste vennskap nå i dag er at du snakker, du forteller hva som var drit på jobb, du forteller bare snakker sånn, sånn liksom, hvor svage relasjoner eller forhold er kontra hva på en måte vi er vant til vennene til. Ja, for ikke minst. For å være gravide, så er det jo sånn at du må ha sex. Det er ikke helt sett det, men så hender det jo faktisk at folk har det utenom at de ønsker å være gravide. Hender det faktisk. Nei, hva er ditt forhold? Ditt forhold og samboeren din sitt forhold til deg å ha sex da når du gravide? For jeg har forstått at det går an. Det går an, ja. Om du, visste du ikke det, eller? Jo, visste det, ja. Jo, jeg visste det, men jeg tror det er... Kanskje det er sarkast på meg, jeg er litt dritt over. Nei, men jeg tror ikke, jeg tror nok det er et par prosent folk som liksom er usikre, liksom, hvordan går det? Eller om de ikke, om de ikke tenker, ja, det går an, men de, at de vet liksom ikke, ok, kan du ha det frem til siste vek, sånn, eller kan du ha det til, liksom. Ja, det er faktisk greit interessant. For min del så er det faktisk alltid bare bedre å ha sex når jeg er gravide. Jeg vet ikke hvorfor, men det er faktisk... Det er bedre, liksom. Og det er ikke som det er mer initiativ på mannens side også, faktisk. Vet jeg ikke hvorfor, men det er det. Og du kan ha sex helt frem til slutten. Det er faktisk noe som skal kunne sette i gang, de sier skal kunne sette i gang fødselen også. Og det er ikke sånn at du liksom, du kommer ikke etter babyen og sånn, det er noen som tror det, men det er, nei, det går ikke. Det er langt ifra, liksom, det går ikke. Så ja, jeg har hatt en positiv opplevelse med sex når jeg er gravid. Jeg synes bare det er bedre, faktisk. Det er ikke noe sånn at du eller... Det er sikkert mange som føler at de er ukomfortable med kroppen og sånn. Men jeg synes ikke det, nei. Det er ikke sånn at Kai at han er redd for liksom, sex med deg i stillingene, for redd å dette på magen din, liksom, eller sånne ting. Nei. Bare ikke påvirke. Jeg tror nok første gangen, første graviditeten, så var det liksom sånn, da var vi jo litt usikre på, ja, treffer du, liksom, altså, sant? Men så har jeg sikkert spurt om det. Jeg vet ikke hvor jeg har spurt om det, men jeg har i hvert fall funnet ut om jeg spurte jordmor, eller jeg vet ikke, jeg søkt på det på Google, eller, ja, men... Nå er vi jo, jeg tror vi er så komfortable med det nå. Det er liksom, å treie graviditeten har vært, det er ganske kjent nå, liksom. Så passer jo jeg på selv, altså. Men magen ble jo større, det sier seg jo selv. Så da må du jo være litt mer kreativ, liksom. Du sier bære, hva? Og at det er vanskelig å sette ord på det. Men bære som i at du føler mer, eller at du tenker igjen etter å... Det er sammen med kjæresten min, vi har lagt noen, og nå er vi kjærlige sammen, liksom. På hvilken måte? Er det sånn, å, det er bedre når han penetrerer meg nå, eller det er bedre, det er mer kjærlighet, eller klarer du å sette ord på det? Det er ikke, det er nok mer tilfredsstillende, liksom. Ja. Men jeg tenker ikke så mye på det her kjærligheten, egentlig. Nei. Altså, det, sommerfogler er ikke så mye av etter 10 år, egentlig, for å si det sånn. Det er mer... forelskelse, det er ikke så mye forelskelse, det er gått mer over til kjærlighet, det er sånn trygge ting, liksom, sant? Og det er jo, ja. Og da er det liksom, ja. Ja, så det er sex når du er gravid, men sex når du er forelder, eller når du har unger, da? Ja. Hvordan har det endret seg? Jeg vet ikke, for egentlig sånn, i mitt forhold, så er vi aldri våre de som har hatt veldig mye sex. Det er ikke våre, liksom... Det er ikke våre, jeg vet ikke, vi er ikke våre de som har hatt kjempe mye sex hele tiden og hver dag, mange ganger på dagen, det har vi aldri vært. Så det er ikke våre så annerledes, egentlig. Noen ganger så kan det jo, noen ganger så har jeg følt litt sånn, åh, det er liksom litt drit, sant? Når ungene, vet ikke, de hører, sant? Men de hører jo aldri, for de ligger jo i en annen etasje, liksom. Men noen ganger så kjenner jeg litt på det at da, og at det hadde vært litt bedre hvis det ikke hadde vært her, men så må du faktisk bare komme over det, for sex er jo en del av et forhold som egentlig er viktig, tenker jeg, for det er en måte å liksom, vise nærhet til
partneren din på, liksom. Mm. Så jeg har kjent på det, men jeg har prøvd å legge det vekk, for dette, det må til i et forhold, liksom. Ja. Det er viktig for relasjonen, synes jeg da, for min del, liksom. Men jeg tenker, hva tid byr, altså, byr muligheten til det? Det er, det er på kveld. Om morgenen og kveld, liksom. Ja, men ikke morgenen. Nei, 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 den du våkner for. Ja, det, ja, han er jo i seng også, altså. Ja, mm. Jeg husker en jeg bekjent som liksom hadde unger, og han fortalte liksom at de hadde, det var liksom kvelden, og de hadde liksom faste dager. Nei, det er ikke mye. Liksom, da blir det for planlagt. Ja, det er jo helt sprøvd. Ja, nei, men det, alle må gjøre det som funker for deg, altså. Ja. Men for oss er det ikke sånn. Nei. Nei, for jeg husker jo... Det blir litt lettere når de er eldre også. Om du vil liksom bare... snikker deg ned og tar en quickie, liksom. Det er lettere. Jeg ville mest tenkt om det var vanskeligere. Nei, ikke egentlig. For det, når de er små, så må du jo fylle med på de hele tiden. Ja. Men nå kan de liksom sitte i sofaen og se på TV, sant? Ja, sånn. Ja. Sant? Ja, men du må faktisk være litt kreativ når du er forelder. Ja. Men for meg så er det veldig viktig å ikke liksom at de skal få det med seg da. Og det er jeg veldig på, for jeg kan ikke oppleve det der selv når jeg var liten. Ja. Ja. Så da vil jeg ikke det. Ja. Jeg kan ikke huske å oppleve... Så jeg er veldig oppmerksom på det, altså. Ja. Jeg kan ikke huske å oppleve... Så jeg kan huske, liksom, og tenkte, oi, nå skjer det. Men det jeg husker å oppleve mange ganger, i hvert fall så sent som jeg var... Eller så sent, så jeg var sånn 11-12, da husker jeg liksom å ha kommet... Jeg vet ikke om jeg har hatt mareritt, eller om jeg bare sko noe om morgenen, og liksom gått inn, skal til å gå inn på soverommet, og så er døra låst. Sånn, ja. Hæ? Hvorfor er døra låst? Liksom... Utre døren er ikke låst, hvorfor soverommet står dere låst? Og da, ja, liksom, da begynner de også. Da begynner de også hjemme sånn. Ja. Men altså, det er jo sånn det er sikkert, men jeg tenker, ja. Jeg passer på, så sånn ja. Er det. Du passer. Og så når de blir så store, så skal vi ha større hus. Så da blir det enda lettere. Ja. Ja. Stemmer. Mm. Når... Når du legger ut mye på nettet eller på sosiale medier og sånn, så er jo i hvert fall av det du legger ut, vil jo si at du gjør deg på en måte sårbare, sant? Mm. I hvert fall når du forteller om livet ditt. Og det har jeg jo merket litt selv også, så jeg skrev litt, fortalte litt om til deg, at sant, noen perioder så er det, altså, betyr det ingenting, liksom, mm. For det er at livet smiler og du ja. Surfer også, mm. Men sånn på en måte når du har en... Ja, når du har en downer, du sier at du har veldig store bølger, men sant, alle har jo bølger ved humøret. Mm. Mm. Og det er nå, etter når jeg nevnte siste gang at jeg hadde fått en muskelavrivning i lysken, så jeg har vært litt nedfor i forhold til det. Og da var liksom, du er ikke like entusiastisk for å få gang til å komme og snakke om hvor livet mitt. Mm. Men jeg har jo bestemt at det må gå, altså jeg skal holde kontinuitet i det her, så jeg... Det tenker jeg er bra av at du gjør, faktisk. Det er ja. Bra. Men i forhold til det, altså når du legger ut, og, ja, så vil jeg si at du gjør deg på en måte sårbare, men samtidig så styrer du sårbarheten. Ja, ja. Men hva tanker gjør du, eller hva tanker har Kai sagt, liksom, mm. liksom, hvordan stiller han seg der om at du gjør deg sårbar, at du legger ut sånne private ting? Eller nå snakker vi med meg om hva tid dere kan ha sex, liksom. Er det en ting dere har snakket om, eller... Jeg tenker at vi har snakket liksom om det temaet egentlig for en stund siden, liksom, men ikke sånn dypt, liksom, men at vi har en generell forståelse for hverandre, og vi har en generell sånn, vi stoler på hverandre nok til å liksom stole på at det den andre personen sier er ok, hvis du forstår hva jeg mener. Mm. Så han har aldri kommet til meg og sagt at noe jeg sier offentlig er feil. Det har aldri skjedd. No. Så derfor har vi en respekt for hverandre, og vi stoler på hverandre nok til at det liksom... Ja. Men altså, hvis det hadde vært noe, så ville jeg gjerne at han skulle komme til å sagt det til meg, for dette, det er jo sånn det funker, det er sånn forhold burde være, liksom. Men ja, ja. Til nå så er det ikke, det var helt i starten når jeg begynte å dele på sosiale medier, når jeg var gravid med Liam, så delte jeg sånn undertøysbilder med magen, liksom. Mm. Som egentlig nå er ganske normalt, men det var ikke så normalt da, kanskje, når det liksom kom fra nabo og sånn.
Og da husker jeg at da husker jeg at han reagerte på at jeg hadde gjort det litt. Altså, hvorfor la du ut et så lettkledd bilde, liksom? Og så, men etter, det er den eneste gangen, og det er jo snart 5 år siden. Og ja, det er vel det er den eneste gangen han har kommet og sagt noe, liksom. Så det handler nok om at vi bare rett og slett stoler på hverandre. Ja. På det punktet, liksom. Og litt sånn du sa at du stengte kommentarfeltet på bloggen. Det var jo mye av grunnen til det var ikke bare at det var negativt, men at det ikke hadde et ansikt. Men på hvilken måte, og så sier du at det er helst ikke negative ting andre plasser, er det noe i det hele? Ja, det er jo det. Ja. Så på hvilken måte ble det du påvirket kontra, hvordan ble det? Ble han påvirket av det liksom, når noen kommenterer dykt til deg? Ikke sånn egentlig. Det er noen ganger jeg liksom, sier ting som folk har sendt på DM, liksom, og så er jeg bare, hva er det? Altså, han ble liksom sånn, hva er det en slags idiot, liksom? Ja. Mens jeg blir litt sånn, hva er dette her? Men det er noen ganger, sånn som det var nå nettopp, så var det et eller annet, jeg husker ikke helt hva det var. Men det var sånn jeg skrev, jeg har altså ikke tid til å sitte og diskutere dette med deg. Jeg har liksom 2 unger, og jeg har dette her, og jeg har masse annet. Men hun bare fortsetter, da sletter jeg bare sånn, hei da, liksom. Altså, jeg har ikke tid til å sitte og diskutere sånt med dere. Og det er jo klart at jeg kjenner jo at jeg blir litt sint, jeg blir litt forbannet. Hvis det er noe som er veldig sånn, noe jeg er veldig uenig i, så det jeg skriver til meg, liksom. Men det går jo ofte, eller ofte, det går jo på at de er uenige med noe jeg for eksempel sagt, eller noe, det var noe, nei, det var, jeg husker ikke helt hva det var, men det var et eller annet noen hadde reagert på, som Kai hadde sagt, tror jeg, faktisk. Men når folk skriver til deg på Instagram, så kan du jo velge om du vil åpne meldingen og sånn. Ja. Så det er ofte jeg bare ikke gidder å åpne meldingen, da, for jeg vet ikke, du er helt lov til å ha den meningen din. Og du hadde sikkert, da ser jeg jo at du har et behov på å blåse ut på meg, det er greit, men jeg har ikke tid til deg akkurat nå. Så hvis det er noe sånn som er veldig urelevant, og jeg har som regel ikke tid til å sette meg ned og diskutere med folk, liksom. Så jeg har faktisk begynt å klare, jeg klarer å legge det ganske greit ifra meg, vil jeg sagt. Men det er noen ganger, det er kanskje, altså jeg føler egentlig jeg takler det bedre nå enn jeg hadde gjort for 1 år siden, eller 2 år siden. Ja. Det er litt mer sånn, etter å ha gått så mye i terapi, så klarer jeg liksom å se litt mer lag og litt mer side fra folk. Når folk reagerer på noen, så har de som regel en dårlig erfaring med ditten og datten, som gjør at de reagerte på det. Ok, det er greit, men jeg vil ikke ta stilling til dette akkurat nå. Jeg har som regel ikke tid heller. Ja. Så da bare svarer jeg kanskje kort og prøver å forstå, egentlig. Eller så gidder jeg ikke å åpne, for jeg har faktisk ikke tid, liksom. Nei. Det er ikke min jobb å sitte og diskutere med det, liksom, når det er ting jeg egentlig ikke bryr meg om, som er... Ja, jeg ser mange av sånn, som vi kaller kjempekjente, de er jo veldig på det at ikke les kommentarfeltet, ikke, liksom, du skal ikke se på det. Ja. Mens jeg jo merker litt noe i nyere tid for min del i forhold til det jeg legger ut, kan jeg tenke at det gjelder også, sånn som deg også, at det, hvis du på en måte vil vokse, så er det litt der å interakte med deg som ser på deg. Og liksom, jeg ser mange enkelte på Instagram har en standard med liksom like og kommentere tilbake til alle som skriver. Ja. For det er at det dreier fullere, eller at det gilder, og da blir du føler du mer en del av det. Mm. Men det er litt sånn dilemma, for jeg har sett veldig mange av deg som driver blant annet podcast, og som jeg går ikke inn. Jeg er aldri inne på kommentarfeltet, for det er at jeg vil bare... For meg menneske, og hvis du leser folk, uansett du ikke vet hvem det er, hvis du leser folk skriver drit ting, selv om du ikke kjenner dem, så leser du det. Det er ikke sikkert at du begynner å grine og altså, greve deg ned av den grunn, men det vil påvirke deg på en måte. Så det er litt sånn interessant at de også sier det, men de løser det med å ikke lese det hele. Da. Ja. Men, jeg, sånn som med bloggen og sånn, så var det mer sånn, det kunne komme dødstrusler, liksom. Det er sånn, jeg vil ikke at folk skal ha muligheten til å kommentere sånne ting, men på Instagram er det mer sånn, åh, du sa det, eller hva jeg sa det, det er faktisk ikke greit. Det er bare sånn, ja. Det gir meg ingenting å sitte og diskutere dette med deg. Nei. Sant? Så gav det du skrev, at du hadde på en måte oppsøkt det litt, du hadde søkt, liksom, søkt deg selv opp på Google, og da hadde du sett en sånn artikkel, og noen hadde skrevet om
ja. Skrevet om at han egnet seg. Det har jeg ikke, det har jeg ikke gjort etterpå. Nei, det er sånn ting, ja, det kanskje. Men da hadde du ikke, da hadde du ikke fått sett hva de hadde skrevet, men det tenker jeg med når jeg er litt en dumme ting da, oppsøker jeg, liksom, ja, hva sier folk om meg, men det er mennesker, men og det er sånn. Men du får jo litt sånn at, åja, shit, du har kommet så langt at folk begynner å skrive om deg på forum og sånn. Men jeg tror ikke det er noen, jeg håper ikke det er noen tråd av meg nå, men det kan godt være. Men da får det bare være. Ja, altså, det får bare være, liksom. Jeg har viktigere ting å gjøre, liksom. Ja. Og så folk må egentlig, folk mener det de vil uansett, ja. Egentlig. Det var, jeg traff en ute på Bryne som kom bort til meg, og så sa han der at du, jeg har hørt greier mye om deg i det siste. Om deg? Ja, så var det sånn, ja vel. Ja, hva? Ja, er det bra? Det er sånn, om det er bra? Hva har du hørt? Nei, de snakker om deg, noen sånne radiogreier. Og så er jeg sånn, ah, jeg sikker podcasten. Ja, ja, er det bra eller dårlig det? Så han det? Ja, så sier jeg liksom, nei, jeg spørs jo først og fremst på hva de har sagt. Ja. Men jeg tenker vel egentlig uansett om de snakker noe negativt, så er det bra, for der fikk jeg til å snakke om det. Altså, noen andre spør noen ser det til. Ja. Og som sagt, så jeg... Ja, det er jo litt sånn en må tenke, ja, egentlig, ja. For at da... Den der, all PR er god PR, sant? Ja, det er litt det, sånn, faktisk, at da... Du skal ikke være likt av alle, sånn er det. Nei, men du skal liksom, jeg tror i hovedsak, så skal du kunne være stolt av den du er, liksom. Og det er mange ganger, altså før jeg kanskje delte ting jeg ikke ville delt om nå, for at du er chase clout, liksom, sant? Mm. Men da var det litt mer sånn, men nå er det sånn at da, jeg gidder ikke, jeg vil bare være den jeg er, og så får heller... Det som kommer til meg, men jeg vil egentlig være genuine, liksom. Og da står jeg for den jeg er, hvis folk ikke liker det, så er det greit, for jeg er bare den jeg er, liksom. Så hvis folk vil snakke negativt, så får de bare gjøre det, liksom. Ja. Men jeg trenger ikke få det med meg alltid, det er greit. Det er bare, det kan være på de der forumene, hvis det er noen, jeg vet ikke om det er noen, liksom. Hva var det jeg skulle si? Det var... I forhold til, ja, du sier det at du delte ting du kanskje ikke ville delt, så en ting jeg reagerte på, eller jeg tenkte over, når jeg var på Instagrammen, så tenkte jeg liksom at du hadde 80-90 tusen følgere, men så hadde du ikke så mange innlegg, er det sånn at du går av og til går tilbake og fjerner innlegg, liksom, eller? Ja, jeg gjorde det for en liten stund siden, faktisk. Mm. Det var litt for dette, før så var det sånn, det var... På en måte, sånn du redigerte bildene dine, det var veldig overredigert. Mm. Og så når jeg gikk tilbake nå, så bare, faen, det er så dårlig kvalitet. Jeg vil ikke at jeg skal ligge ute og stå og fjerne. Det var mest derfor, egentlig. Det var veldig sånn, veldig kvitt. Og sånn, men det var det som var trenden da, og det er greit at det var sånn, men jeg vil ikke ha det ute lenger. Jeg vil ha litt mer estetikk. Mm. Så det var mest på grunn av det. Ja. Og så sikkert litt da, for jeg gikk gjennom en sånn en... transformation-fase i korona, tror jeg, der jeg bare fant litt mer ut av ting. Ja. Mm. Litt tilbake til det her graviditet, unge og meninger. Vi snakket litt om hvordan Kai reagerte eller forholdt seg til det her. Anna. Jeg kom jo innom, det var kanskje en av de videoene som hadde mest visninger. Ja. Fødselsvideo. Det, ja. Jeg vet ikke hva det var. Nummer to. Ja. Ja, jeg vet ikke hva jeg skal si. Det var liksom, det var fint, og det var ekkelt, og det var merkelig samtidig. Ja, det er jo det. Og jeg var liksom, ja, skal jeg se det? Ja, faen, hvis jeg skal snakke med meg, så må jeg jo kunne se. Det var liksom, det var helt fucket, alt ifra. Men det er jo akkurat sånn en fødsel er. Ja, sånn, helt, ja. Det er jo akkurat sånn den er. Ja. Det var litt derfor jeg ville gjøre det, for at da, hvorfor ikke? Ja. Litt sånn, det er... Folk føder hver dag, har født i millioner av viser år, er det ikke det? Ja. Hvorfor ikke? Liksom, det er så naturlig. Ja. Men ja, det er både ekkelt og fint og alt. Ja. Skummelt. Ja, det er helt. Og ja, det er ekkelt. Helt ifra du liksom står hjemme og filmer at det er vatten på gulvet, til liksom at det reiser inn, og så når du ligger, jeg vet ikke hva jeg kaller det, men når du ligger og skriger og liksom... Og, Kai, masser meg her, ikke stopp, og så ser jeg liksom bare Kai og vet ikke, jordmål og sånn, kaste blikk, sånn, her er det kaos, liksom.
Men fy fader, det skjedde så fort da, at det var græla. Det var, jeg fødte jo på 1,5 time. Det er sjukt fort liksom. Det er nesten ikke, det er ikke vanlig. Ja, det var merkelig, for du klokkeslett, du viste noe sånn klokkeslett når du var hjemme, og så klokkeslett når du var borte kid, og det var liksom... Det er ikke det, var 1,5 time. Ja, det var kort og stort. Og det var ingen, det som var, var at jeg hadde ingen rie, det var bare vann gikk. 1,5 time etterpå, så var han ute. Det er liksom, det er styrt fødsel deluxe, liksom. Mm. Så, ja, da ble det litt heftig. Ja, det hadde, jeg hadde lest i forkant sånne spørsmål og svar om at, Kai, du sa at liksom, Kai forholdt seg veldig rolig både til at du var gravid, men også når du fødde, at liksom, hva fader, skal du ikke stresse deg litt, liksom? Ja. Det la jeg også merke til på filmen at... Han er fader så chill. Ja, det er liksom helt rolig. Liksom, ja, Annelien har sagt at jeg skal filme, og jeg setter kamera der. Får du meg? Ja, det får meg. Man ser meg. Ja, man ser det her. Og så du ligger liksom og skriker. Ikke stopp. Og sånn, nei, jeg skal ikke stoppe. Jeg skal se det. Og så kløyper jeg han den gangen, så du det? Ja, ja. Nei, det var... Ja, overraskende. Hvordan tror du... Eller hva tror du... Jeg snakket jo litt om det i starten. Det var vel før vi begynte å filme. At jeg... Ja, kan, at mange fikk liksom anser meg som veldig rolig av, slapp jeg hadde kontroll, og jeg sa at jeg ikke plent alltid disse tilfellene, men at det er liksom en egenskap jeg har, at det virker som at jeg har ja, kontroll på ting da. Ja. Tror du at det er noe av det med Kai under følelsen, at det er hans måte å takle på at du liker følelsen, eller tror du? Jeg har spurt henne om det faktisk, ja. Men han er, han har sagt alle gangene, han er faktisk bare rolig, men det er, jeg tror det er litt derfor jeg og Kai passer så godt i lag. For jeg er en person som ofte kan stresse over ting, og han er generelt en veldig chill person, han er veldig sånn, sånn liksom. Så liksom, vi passer godt i lag, for det hadde ikke gått så veldig bra hvis begge to skulle sitte og stresse i bilen, liksom, og hatt panikk, og det hadde jo ikke funket. Men det er liksom akkurat som vi utfølger hverandre litt på det, egentlig generelt på alle, men jeg har jo spurt han liksom, og det tenker jeg er viktig å spørre meg, hvis at den da har, en person som ikke er veldig på, liksom, i fødsel og graviditet og sånn, bare spør liksom, snakk om det på en måte. Mm. Da har det jo vært at han, som han har sagt til meg i hvert fall, at han klarer ikke helt å tro på det før, altså forestille seg ungen før han er ute, og det kjenner jeg litt på selv av, at jeg synes det er vanskelig. Mm. Mens i forhold til fødselen så er det sånn, jeg tror at han tenker, han er ikke redd for det går generelt fint, liksom. Og han er sånn som han stresser ikke over ting før det skjer, ja. Og det er egentlig litt good, det er en kvalitet jeg på en måte prøver å få litt mer, at jeg ikke skal stresse om ting som er på forhånd, for at det da, hvis det da går fint, så har du jo kastet vekk litt tid på å være stresset, da har jo du brukt unødvendig energi på å være stresset, liksom. Mm. Så man kan heller stresse etterpå hvis det da skjer noe, liksom. Så, ja. Men det tenker jeg egentlig greit, for at da har jo jeg en jeg vet til chill, liksom. Han mister ikke hovet i den situasjonen. Han besvimer ikke det. Mange fedre sier det når damer skal føde, liksom. Mm. Så, men da får jeg lov å være den stressa, sant? Det er litt greit da, at jeg kan være den som, ja, er litt sånn ikke helt til stede. Men denne gangen så er jeg jo litt stressa da, for jeg vil ikke føde raskere enn 1,5 time, så kommer jeg ikke frem. Ja. Jeg var jo bare på sykehus i 10 minutter, så jeg rakk nesten ikke frem denne gangen. Kai hadde jo tenkt å gå og kjøpe seg noe å drikke i kiosken der, Anne. Men den var heldigvis stengt, for hvis den hadde vært åpen, hadde ikke han kommet frem i tide. Og du hadde kjørt massasje? Nei, jeg sprang jo inn alene, for at jeg ville ha den der epiduralen, men det er jo ikke sjanse til å få den når du er 2 minutter ifra føde, liksom. Ja. Så, ja. Ja. Ja, så litt sånn, når vi snakket veldig mye om, vi snakket om influenser og ja, blogging og føding og sexing og det som går. Litt sånn off-topic da, men jeg synes det er en interessant ting, for det er en ting veldig mange forskjellige folk gjør. Altså, du har alltid fra folk, fengselfolk til tøffinger til, altså, det som vil frem, det er tatueringer. Og jeg har fått med meg at du har noen tatueringer. Ja. Hvor tid tok du sist, eller hvor tid tok du første, og hvor lenge siden er det sist du tok, først og fremst? Jeg tok alle når jeg var 18, og jeg angrer på dem. Du angrer på dem? Ja. Ja, for det er egentlig bare det jeg ville. Mm. For det inntrykket mitt er at alle som tar tatuering, de er liksom borte bitt av Brasilien, og de vil ha mer og planer om mye. Tenker du, du angrer, men tenker du for dem at du vil kanskje cover deg opp, eller du vil ta noen andre i fremtiden? Mm,
ja, jeg tenker kanskje å enten fjerne eller cover opp noe, ja. Hva har han tatueringer? Nei, jeg har egentlig spurt, skal ikke du ha, det er jo litt sånn sexy med mennene tatueringer, liksom, jeg bare, nei. Nei. Oi, jeg bare, kanskje ikke tatuere han din, liksom, ja. Ja, det er litt sånn, han er faktisk litt på glider, men vi får se. Ungene kan han, ja, ungene har han sagt han kan, men jeg tror ikke, det er ikke en interesse, liksom. Nei, jeg, ja, jeg er med, Kai. Men det er jo sikkert litt sånn, hverken mor min eller far min har tatueringer, ja. Og det er helst ingen. Jeg tror nok egentlig bare, jeg liker å kunne si at jeg har gjort ting. Det er litt sånn, tror jeg, at jeg bare, åja, den ting jeg kan gjøre, vel, da gjør jeg det, liksom. Og så er det også at jeg ville ha et merke på meg, liksom, jeg vet ikke. Men jeg angrer litt på det, for det handler mest om at jeg gikk feil plass, jeg gikk godt en plass, jeg var ikke fornøyd med det, liksom. Hva er det du tok da, Elvin? Jeg kan vise denne, de andre kan jeg ikke vise, men dette er egentlig en fin tatuering, det er bare at han tok han, synes jeg har gjort et stykke, liksom, på det en, så står det «Every challenge makes us stronger», og det er jo egentlig litt sånn, jeg lever egentlig litt etter det, at da, jeg har vært gjennom mye, men jeg har blitt sterkere av det, og liksom, du, alt som er vanskelig, det gjør deg på en måte sterkere. Alt som er ukomfortabelt, det gjør deg sterkere. Så, ja. Ja. Litt tidligere så snakket du om at du ville komme tilbake til dette. Litt om meg, når jeg snakket om, vet du hva det var, om det var for unge, eller at jeg hadde endret litt tankesettet mitt, er det fikk vi dekka det, eller er det... Nei, det handler mest om, liksom, det at du var veldig bestemt på at du ikke skulle drikke, du var veldig bestemt på kosthold og sånn. Jeg vet ikke, jeg har bare alltid vært litt nysgjerrig på det, egentlig. Ja. Hva som ligger bak, liksom. Ja, jeg har nevnt litt om det i tidligere podcaster, da, men det var jo altså, først og fremst for det at jeg, ja, jeg ville trene, og jeg ville... vært det sterke, og da visste jeg at det var ikke en fordel å gjøre det. Så var det egentlig at jeg valgte det, og jeg er veldig sånn, alt eller ingenting, og alt, eller, altså alt, da er det liksom, da gjør jeg det som skal til, og ingenting, da gjør jeg ingenting av det. Det er jo litt sånn som, hvis jeg vet ikke, ja, du kan jo drikke litt, eller du kan jo ta en sjokoladebed, det er sånn, nei, jeg skal gjøre det, eller det. Det er sånn, jeg begynte, for eksempel når jeg begynte å ete vegansk, altså kosthold, så var det også sånn, jeg prøver å tenke at jeg treffer liksom jenter som sier sånn at ja, nei, jeg synes det er bra greier å ete vegansk. Jeg også er litt det, men det er henne jeg ete kjøtt, liksom. Sånn. Det liksom, det brenger seg i hovedet mitt. For meg handler det jo om, i det tilfellet så handler det jo om, jeg er det for dyr og seg selv, og det er sånn, den ene dagen, da bryr jeg meg ikke om tid på. Og det er liksom en trening at jeg ville vært der sterke, og da visste jeg at jeg skulle til at en ting du ikke skulle gjøre var å drikke. Og jeg vet ikke hva det er, for det er ikke sånn, jeg er veldig lite sånn avhengighetspersonlighet. Jeg er ikke sånn, hvis jeg prøver noe, så er jeg alltid fra mange som synes jeg er pre-workout før trening, sant? Så er det liksom å gjøre det før hver trening. Men jeg er mer sånn, sånn at jeg tenker aldri pre-workout, for jeg vil spare det til den ene gangen. Så jeg tror ikke at jeg ikke drakk, for jeg var redd for å være alkoholiker. Det var mer det at jeg ville gjøre det skikkelig. Og så hadde jeg jo veldig mange i kretsen min, eller ja, helst alle, på min alder hadde på en måte et forsprang, for det at jeg var veldig tynn og spebygd. Så da visste jeg, ok, hvis jeg skal ta igjen dessen, så må jeg jo, da må jeg altså, gjøre det litt altså, djupere. Og så var det jo det når, ja, som jeg nevnt tidligere, da, at når jeg begynte å møte litt mer motgang i form av skader, og kanskje innså at jeg kanskje ikke var i stand til å oppnå det jeg ville. Kanskje fordi jeg skadet seg seg, eller at jeg innså at jeg kanskje måtte ha dopt meg for å klare det, eller hva som helst, så var det litt sånn. Jeg hadde aldri dette, jeg er avholds, jeg hadde liksom aldri sagt det. Nei. Jeg husker når jeg var på 5-års-reunion, liksom, for det var jo den perioden da var jeg vel 20, jeg tror ikke jeg hadde drukket noen gang i mitt liv. Da husker jeg liksom lovde de at okay, på 10 år da skal jeg drikke. Så liksom ikke det at jeg hadde, liksom at jeg aldri skal drikke, jeg er avholds, men jeg så liksom ikke vitsen, i hvert fall ikke når jeg begynte å gå litt ut og var på noen festivaler, sånn, jeg tror jeg hadde det gilt. Eneste på en måte
gjerne ikke var gilt, det de første 10 minutter, der liksom noen ligger og syter, for det at, åh, drikker ikke du? Og så liksom lager deg dårlig stemning for jeg ikke drikker, og så egentlig synes de senere kvelden at, åh ja, du var med og festet for dem, liksom. Mm. Så, ja, så det egentlig litt det, at jeg... Wow, men er det at du liker at du er litt... Vil du være dedikert? Egen av, på en måte, at du er litt sånn annerledes, ja. For at jeg drakk heller ikke før jeg var 18. Ja. Så jeg også er jo spesiell, egentlig, i forhold til andre. Men jeg har jo alltid likt å ha ting med meg selv som gjør at jeg skiller meg litt ut, og det er jo skilt deg ut, liksom. Ja, jeg liker jo det, og det er jo sånn typiske ting jenter liksom sier, sånn at ja, du, vet ikke om det er kun for deg, det er kanskje andre ting også, men at de sier at ja, du er litt mystisk, og liksom sånne ting. Og det er jo selvfølgelig ikke noe jeg tenker i utgangspunktet, og jeg skal være mystisk, men når noen poengterer det, og at det er deg og deg ting, og er kanskje grunnen til det, så er det litt sånn at det... Du gjør deg, du gjør deg en boost til å fortsette. Da er du ikke så greit A4, liksom. Jeg er heller ikke A4, så jeg har alltid liksom tenkt at det, ja, jeg synes det er kult, jeg. At det er noen som tårer å være annerledes, liksom, men noen som tårer ikke å gjøre seg selv til andre. For det er at, ja. Også, men det der med for eksempel at du ikke går til snob og sånn, sant? Husker Kai alltid og sånn, jeg har ikke gått til kaka på 10 år, eller noe sånt. Det er liksom sånn, jeg bare, wow, men hvordan er det det bare i forholdene dine, da? Føler du at du er liksom, har du noen gang hørt at jentene liksom, for eksempel sagt at det har vært litt sånn press på deg, at de også må hete sånn, eller liksom? Det kan jo være at de har opplevd det, men de har ikke kommentert det. Og jeg tror det har vært veldig naturlig for deg også ikke hete det da. Og ikke hete det. Ja. Jeg kan ikke huske at de har hete det. Men de har jo hete sånn, i selskap, sånn, så er jo de hete kake sånn, og da er det ikke sånn at jeg har... At jeg mishandler dem om å komme hjem til å kage, sant? Men det kan jo være at jeg er jo litt sånn, at jeg liker å trekke i folk, så det kan jo være at jeg liksom, når jeg går og tenker tre kagestykker, så er det sånn, wow, hva skal du ta igjen hele vek og hjemme med meg når du kjører til kage, liksom? Ja. Men det er jo, det er ikke noe sånn at jeg er forventet at de som sa med meg ikke skal da snob, det er ikke en greie. For jeg vet jo det, altså det jeg driver med av coaching, kosthold og sånn. Men er du kage og snob nå, eller er du enda vekk for det? Nå er det snart 12 år. Ingen kake og brus. For at jeg vet at det er sånn som med meg og Kai, så har vi sånn bonding time når vi ser film og etter snob og sånn, men det, alle er jo forskjellige. Det kan være du sitter og etter brokkoli du da. Sant? Nei, ja. Men liksom, men jeg hadde nok, jeg vet ikke hvordan jeg hadde vært hvis at jeg hadde vært sånn forhold liksom, om at jeg kanskje hadde blitt sånn som den andre personen, eller om jeg hadde følt at det var fader jeg kan i hvert fall ikke, eller gage noen annen sitte i det brokkoli hele hver kveld med sin film, liksom. Så jeg vet ikke, jeg kan ikke si noe på det, egentlig. Jeg hadde jo en periode. Jeg hadde jo en periode der jeg tenkte liksom sånn, hvorfor begynte jeg med dette? Ok, det var et veddemål, og så jeg bare holdt det gående, for det at det var, altså, jeg savnet det ikke, og det er jo ikke negative ting å ikke gjøre det snob. Men så begynte jeg å tenke sånn, men er det en tvangstanke? Er det en tvangslidelse at jeg ikke heter det? Liksom. Og så tenkte jeg sånn, ok, når jeg kommer til 10 år, skal jeg bryte av det, da skal jeg slutte. Men så liksom jeg kom til 10 år, så sånn, hæ? Skal jeg gå i butikken og kjøpe sjokoladen jeg ikke har lyst på det, bare for å vise til meg selv at jeg ikke har tvangstanke om å ikke heter det? Så da ble jeg sånn, nei, herregud. Da synes du tenker ikke av meg som meg. Det er ikke sånn at jeg skal lære noen til å begynne å røyke, sant? Det er sånn, hæ? Ja. Det er jo ikke, hvis jeg ikke savner, nei, hva for skal jeg? Hvis du ikke kjenner behov for det, så kikk ut, liksom. Altså, det er jo ditt liv, liksom. Men det er bare sånn, nei, det... Jeg vet ikke om jeg hadde klart et liv uten sjokolade, liksom. Det er bare, men det er sånn jeg... Sånn som jeg synes jo, det er kult at du har klart det. Det er jo, liksom, kult, men... Det må ikke bli sånn at du får liksom sånn, fader, nå har jeg lyst på sjokolade, jeg kan ikke kjøpe det, for nå er jeg på 15 år, liksom. Altså, nei, det er jo ikke... Det er jo ikke... Jeg husker det var en liten greie sånn med alkoholen, at når jeg hadde kommet der, at jeg gjerne liksom gikk vekk fra, ok, jeg vet jeg kan drikke en gang, og liksom ha noen glas vin, og det kommer ikke til, liksom, ok, nå gikk trening ut av helsikken, men jeg hadde ikke lyst til å bryte av den der, at du aldri har drukket. Akkurat. For det er liksom, den kan du aldri ta tilbake. Du kan ikke ta tilbake. Det er sånn... Det er jomfruen og liksom. Ja, men jeg husker at jeg så deg ute, for jeg er jo aldri ute, men jeg så deg ute en gang, og jeg bare sånn, what? Er han ute? Drikker han? Liksom. Da ble jeg skikkelig sjokka, liksom. Ja. Men jeg synes jo, jeg vet ikke. Men har du drukket da? For jeg drikker som regel ikke. Det vet jeg ikke. Jeg bare så deg ute på Happy Time eller noe sånt. Jeg tror jeg tenkte at du hadde drukket i hvert fall. Hadde du ikke drukket da, kanskje? Jeg husker ikke.
jeg har jo gått litt ut i det siste, men jeg drikker så og så aldri. Og når jeg drikker, så de jeg treffer tror ikke at jeg drikker, for at nei, du drikker aldri. Oh, ja. Så sånn, jeg må vise, jeg må drikke opp drinken deres, for liksom, ja, jeg drikker altså. Men jeg tenker, for jeg så deg ut, og du pleide å gå ut før, egentlig. Nei, altså det var helst etter dette forholdet, altså jeg var jo nå sist, tok slutt for 2,5 år siden. Ja. Helst da jeg begynte å gå ut. Altså før, for 2,5 år siden, så hadde jeg aldri vært på en uteplass i Norge. Jeg var i utlandet, men jeg aldri, hadde aldri vært på en uteplass på Bryne eller Stavanger og sånn. Så det skjedde for 2,5 år siden, liksom. Ja. Men jeg hadde jo vært ute i utlandet og sånn da. Ja. Men, ja. Nei, fikk vi fulgt inn. Ja. Ja. Ja, nei, jeg skulle bare si at da, jeg husker at det var liksom kjekt å se deg ut, for nå har jeg visst hvem du har vært så lenge, så det var liksom sånn, og når jeg går ut så kjenner ikke jeg så mange, så det var bare sånn, det var litt nice at du var der. Mm. Så, jeg tror jeg snakket med deg litt. Det var der den matplassen skulle jeg ha stedet med. Så det var kjekt å se deg ut i hvert fall. Ja. Men jeg var sikkert litt drunk. Det er ikke så ofte mamma for mamma å komme seg ut, liksom. Nei. Så, ja. Nei, det er... Synes jeg også, og er jo veldig ilt at du ville komme her, ja. Tårde, det er jo, det er jo tøft, det er jo tøft å tåre stille, altså du er jo vant med å sitte for kamera og legge ut, men dette er jo noe annerledes. Ja, jeg har ikke kontroll her på en måte, for jeg kan ikke klippe og redigere på samme. Nei, jeg tror takk for praten. Ja, takk for praten. Det var hyggelig. Så gleder jeg meg til å se hvordan det ble dette her. Forresten, husk å følge meg på. Vi snakket jo veldig mye om at du er en influencer, Annelien. Ja, jeg er det. Du er på Instagram, du er på YouTube, alt det her. Er det noen, først og fremst, er det noen du har lyst til å takke for at du kom der du er? Du vil nok sannsynligvis takke Kai. Det skal du få lov til å si selv, men også fortell gjerne til kamera, hvor finner de deg? Hvor kan de se mer av deg? På YouTube, Instagram, TikTok, scenen er din. Ja, først og fremst vil jeg takke meg selv. Men jeg vil egentlig det, for det er jeg som har gjort alt det her. Det er jeg som har gjort den jobben, det er jeg som, ja. Så jeg vil takke meg selv, jeg vil takke Kai. Ja. Det er egentlig deg jeg vil takke, faktisk. Altså, selvfølgelig samarbeidspartnere og sånn. Mm-hmm. Ja, det er egentlig det, altså. Ja. Ungene mine, og det er god gjeng. Mm-hmm. Dere kan finne meg på Annelien Stad på de fleste plattformer, både Instagram og YouTube og Snapchat og TikTok. Det er der jeg holder på nå. Ja. Yes, der fikk vi tømme dere litt. Om du var så tålmodig og sitt helt hertet, så vil jeg bare si takk. Og håper du fant noe av det vi hadde å si interessant, underholdende, lærerikt eller alt i sammen. Så vil jeg bare minne om at du har mulighet til å høre podcasten både via YouTube, der du har mulighet til å se, og du kan også gå på Spotify og høre. For eksempel kan du høre mens du går en tur eller sånn, du trenger ikke plent å se på. Hvis du har noen innvendinger i form av kritikk eller positiv feedback, noe du synes jeg må være flinkere på og sånn, så vil jeg at du skal gi beskjed. Er det noen personer du ønsker jeg skal prøve å få med og tok en prat med, noen tema jeg skal prøve å gå inn på, da setter jeg pris på om du kommenterer under her inne på YouTube, kommenterer under hva jeg bør være flinkere på. Eller så kan du sende meg en melding. Så ser vi.